3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden, Monica Gravdal. Tusen hjertelig takk. Spent, eller? Ja, jeg veldig spent. Som jeg sa til en kunde av meg før I dag, så har jeg sluttet å si jeg gruer meg. Så bra. Men jeg sier heller at jeg veldig spent. Veldig spent. Da gir det meg en liten sånn... du hører jo allerede der at ordet gruer litt sånn, åh, ned, da stemmer du, altså, du tar deg ned. Men hvis jeg sier at jeg spent, så det litt mer sånn forventning I det. Og der har du allerede litt meg, for jeg tror at det... hvordan vi bruker språket vårt kan også definere oss som mennesker. Vi ikke jævla gode på å prate oss selv ned? Vi veldig gode på det. Ja. Jeg tror vi alle har styggen på ryggen. I stor grad. Og det å på en måte stoppe seg selv I den setningen. Jeg gjorde det når jeg gikk hit. Jeg parkerte under på CC, og ja. Så kom jeg opp her, og så I det jeg liksom gikk ut av bilen, så tenkte jeg, ja, men hva skal jeg si nå da? Det da ikke så spennende det jeg skal snakke om. Jeg har da ingenting av herlighet. Det var helt sånn kaotisk egentlig. Og så stoppet jeg meg selv, og så sa jeg, hvem det egentlig som snakker til deg nå? Ja, hvem det? Det var veldig bra når du pratet på CC her nå. Nå skal jeg bare få det ut av hodet. For jeg parkerte på parkeringen under her. Ok. Og så glemte jeg å sette på parkeringen. Ja. Men nå minnte meg på det. Ja, men så fint. Parkeringen til Østre Torg, løpende parkering, start. Så da får vi se om jeg rakk å få en bot. Ja. Det håper vi ikke at du gjorde. Ja. Vi har ikke snakket så lenge enda. Nei. Du, styrkemøte. Ja. Det liksom litt rundt det vi skal prate om I dag. Og ja. Du startet veldig fint på det nå, det altså styggen på ryggen. Mm. Styrkemøte, hva det? Hva det du jobber med egentlig? På et vis har jeg litt lyst til å starte et helt annet sted, for jeg føler liksom at det en sånn vei til styrkemøte som jeg har gått, men jeg kan jo likevel si at det jo derfor jeg hadde lyst til å komme til deg. Ja. Fordi 12. mai I fjor, så var det litt sånn, det datt jo ikke ned I hodet mitt, for jeg har jo tenkt lenge at jeg kunne ønske meg å gjøre noe for andre på en annen måte enn jeg har gjort tidligere. Mm-hmm. Der jeg kanskje står litt friere, fordi jeg har vært veldig mye I skole, I byråkratiet, som jeg har på godt og vondt, vil jeg si, et forhold til. Og så tenkte jeg at, og så du disse ventelistene I pandemien I forhold til psykologer, I forhold til... ungdommer som fikk det vanskelig, I forhold til alle mennesker som fikk det vanskelig. Mm. Og så tenkte jeg, herlighet, det jo nå jeg må gjøre noe. Mm. Det nå jeg skal I gang. Hva din erfaring før det styrke med? Hva du jobbet med tidligere? Altså, hva er du utdannet som, eller hva jobber du med? Liksom? Hva Mm. Det er også et godt spørsmål. Fordi apropos styggen på ryggen, så har jeg alltid tenkt at... Nei, jeg jo ikke sykepleier. Jeg ikke lærer. Jeg ikke psykolog. Jeg har alltid fortalt meg det. Mm. Men vet du hva jeg Jeg aktivitør. Jeg har fagbrev som aktivitør. Jeg startet der. Jeg kan si litt mer om det etterpå, hva det for noe. Og så fikk jeg litt barn opp I det hele. Du har tatt den typen også? Ja. Og så... begynte jeg å jobbe på videregående, alternative læringsarenaer. Dette gjorde jeg egentlig samtidig. Jeg tok fagbrev som aktivitør og jobbet der. Og så bars det egentlig litt videre I miljøterapijobber, både I kommunene, I skole. Mm. Og samtidig som jeg da fortsette å fortelle meg selv at jeg jo ikke noe. Det viktig å fortelle seg. Ja, det veldig viktig. Ja. Og så, norsk ting. Ja, og så begynte jeg å innse at ok, jeg ikke noe, men da må jeg jo gjøre noe med det da. Så mens jeg har fortalt meg det, så har jeg også tatt masse videreutdanning. Jeg har tatt psykosocial helse for barn og ungdom, jeg har tatt praktisk pedagogisk utdanning, jeg har tatt noe som heter ART, Aggression Replacement Training, og en del sånne fag som gjorde at jeg fikk en sammensatt bachelor I pedagogikk. Ja. Og så hadde jeg jo fortsatt... fortsatte jeg å fortelle meg at jeg ikke var noe. Ja, ja, ja. Så jeg tenkte jo at da må jeg bare stå på videre. Og så fant jeg ut at ok, jeg tar en master. Ja.
Så jeg, for 3 år siden så gjorde jeg ferdig en masterutdanning i spesialpedagogikk med fordypning i rådgivning og endring. Nå. No. Og da har jeg jo drevet å endre meg litt selv, litt selv underveis her. Så jeg tenker jo at nettopp på grunn av livserfaring, men også på grunn av kompetanse, så er styrkemøtet nå endelig på plass, da vil jeg si, som jeg kan, der jeg kan på en måte fritt hjelpe folk utifra hjertet mitt, og ikke utifra hatter som er forventet at man skal ha på seg i det norske samfunnet. Ja, for en utdanning er jo ingenting hvis ikke har erfaring. Livserfaringer, det er jo på en måte, er, jeg tror det er derfor mange som på en måte ikke har funnet kallet sitt på skolen, og ikke vært engang, altså det har ikke fløtt i, og så begynner de å jobbe med et eller annet, og så begynner de å innse, så begynner de å videreutdanne seg, og så var det veldig lett å gå på skolen. Ja. Plutselig så lærte han, for han fikk hengt det på noen knagger da, i hvert fall. Mm. Brukte det til noe, ser at ok, det vi lærer rundt her nå, det er noe jeg ser i hverdagen hele tiden. Ja. Og så tar han til seg kunnskapen på en helt annen måte. Ja. Jeg tenkte jo det når jeg gikk den masteren. Da var jeg jo voksen, godt voksen, ikke sant? Ja. Og jeg tenkte da at hvis jeg skulle ha satt meg ned på skolebenken med dette, når jeg var 22, 23, som man kanskje er når man tar en master. Var ikke bete på det, vet du? Nei, da hadde jeg blitt veldig teoretisk. Altså, jeg tror ikke jeg hadde skjønt hvilken sammenheng jeg skulle sette det i. Det er veldig spesielt, det er veldig dyptgående, det er veldig... Ja, nei, det tror jeg ikke jeg hadde klart. Nei. Uten at jeg hadde livserfaring og jobbet og på en måte kunne sette det i sammenheng. Og jeg tror også det gjør meg til en bedre... Fått noen unger og fått noen oppdragelser, altså alt biter på. Altså. Helt riktig. Så det er, ja, sånn sett så har liksom veien blitt litt til mens den har gått, for min del, og du snakket om tilfeldigheter, og det har egentlig vært litt sånn for min del. Altså jeg har liksom, men det har alltid dreid seg om omsorg, og det har alltid dreid seg om å bry seg om andre, og det kjenner jeg på enda, og jeg vet at jeg er der litt. Ja. Hvis jeg er der litt for å bidra til andre, jeg merker, jeg tror også folk kommer til meg av den grunn. Altså, det er litt sånn, ikke bare i bedriftssammenheng, men også i privatsammenheng, så merker jeg at folk synes at jeg er god å ha. Ja. Ja. Men det er jo noe med å føle at den bidrar litt, eller, altså, eller ikke litt, men at den er... Egentlig så har vi på en måte alle egentlig et sånn ansvar for å være der for noen, og i forskjellige typer kapasiteter. Og det er jo litt sånn dumt når folk egentlig har en kapasitet og har mer å dele på, har mer tanker og kunnskap, at de bare velger å sitte. Hva er det de sa? Det mest verdifulle jorda i verden er på graveplasser. Og så der er det mye kunnskap, og det er masse energi og masse ønsker, tanker som er bare gravd ned i jorda, for folk har gått og sagt til seg selv hele tiden. Nei, men jeg er jo ikke det. Og så bare spar vi dem ned. Ja. Og rekker av. Borte og står den på gravvålen. Tenk hvor mye deilig erfaring vi egentlig skulle ha til å dele. Vi har gått glipp av mye av det, tror jeg faktisk. Fordi vi mennesker er veldig flinke til å ikke tørre å dele. Det er jo, vi vet kanskje innerst inne at vi har mye å komme med, men, og har mye å dele, og har mye som vi kan gi andre. Men vi er også... Og så lever vi i en kultur. Som også har gjort oss ganske gode på å fortelle, altså snakke oss selv ned. Og det er vi jo så vant til, og mange av oss er så vant til det, at vi snakker jo andre ned også, vet du. Vi snakker jo ikke bare selv ned, for vi er jo så liksom litt lave og selv, ikke sant? Lav selvfølelse. Det gjør jo at vi skal heve oss med å liksom ikke heie på andre heller. Men en ting som er sånn der fundamentet, det har jeg tenkt mye på, og det vi er jo veldig sånn at vi har et samfunn som på en måte sier janteloven har bygget en monster, kall det hva han vil. Men den største stygge på ryggen er jo ofte oss selv. For jeg har sett det at jeg kan få 10 positive mailer der folk skriver pene ting til meg og som har altså bra ting. Så har jeg en fantastisk evne til å ikke bruke den energien. Så det blir ikke sånn at jeg står opp tidligere på morgenen etterpå, nå skal jeg kjøre på, nå skal jeg lage bedre podcaster, nå skal jeg lage bedre filmer, altså nå skal jeg gjøre noe.
det bare preller litt av meg. Men hvis du setter det ned, og så skriver du en negativ mail til meg, så tar jeg med meg den en måned eller to. Mm. Altså, der kan jeg få 10 positive. Jeg slipper dem ikke inn, men send noe dritt åt meg. Så noen ganger så mistenker jeg liksom at det samfunnet som vi kan oppleve, eller som jeg opplever, da, er negativt eller ikke ønsker jeg skal fram. Det er bare at de reseptorene mine, mentale reseptorer, de er bare superpotente på negative ting. Mm. Bare suger det til meg, så kan du si masse penne ting til meg, og det bare preller av litt. Jeg tror, hvis jeg ikke husker helt feil, at det du snakker om, blant annet heter den fundamentale attribusjonsfeil, men nå ta det ikke for god fisk, fordi dette er jeg ikke 100% sikker på. Men når du snakker om det du snakker om nå, så tenker jeg også at når vi var små, da, så har vi vært i en del situasjoner som i noen ganger har gjort oss usikre, redd, og følelsene våre, som du kanskje ikke har så lyst til å snakke om, men som kanskje er min greie. Følelsene våre er at, for vi har følelseshjernen som heter amygdala, som sitter her, som på en måte da slår fullstendig, liksom, nå skjer det skumle ting. Han sier det til meg. Det gjør skikkelig vondt. Jeg blir skikkelig redd. Og så, da har jo det her store følelsesenteret vårt slått ut, altså freeze, fight, flight, det har du sikkert hørt om, ikke sant? Så, og neste gang det skjer da, selv om det kanskje ikke er det samme, selv om det kanskje bare er en dårlig mail, så får du den der, for det var så stort, det opplevde så stort. Men alle de gangene som folk sa fine ting til deg når du var liten, da var du jo bare rolig, da var jo bare følelsene avslappet. Da var du bare, ok, dette går greit. Dette er jo bare hyggelig, ikke sant? Så da husker ikke kroppen din det på samme måten. Nei. Men kroppen din husker de dårlige tingene, fordi da er du så i tight, anspent modus, og du tar det imot. Og derfor så fortsetter vi jo med dette. Mm. Vi fortsetter jo også når vi er store, å ta imot de dårlige tingene og de dårlige signalene, og bruke masse energi på det. Og da kan vi jo øve oss, vet du. For vi har jo en stor motorvei. Vi har laget masse sånn dårlig, altså apropos styggen på ryggen, da, så har jeg la oss si at jeg har sagt til meg selv mange ganger at jeg er så dårlig på det. Den tankegangen der blir min motorvei. Den blir opplyst som bare det. Og så når jeg skal begynne å øve meg på noe annet, da, så må jeg begynne å lage en sti ut fra den motorveien. Og det tar ganske lang tid og ganske mange steg før den stien blir større og større, og helt en opplyst motorvei. Det sier jo hvor mye om hvor vanskelig det er for oss å endre tankebaner som har satt seg, endre mønster, og endre også selvfølgelig følelser er veldig sterke i oss. Så det vil på en måte kreve mye energi. Men det å vite det her, bare der kan man jo liksom få en sånn, er det sånn? Jeg kan jo kanskje gjøre noe med det, ikke sant? Jeg har jo forresten en sånn øyeblikk som jeg har lyst til å fortelle om i den forbindelse. Ja. Når jeg var liten, 4. klasse, Midtbyen skole, midt i Hamar sentrum her, så hadde jeg skiftet side på skolen, for det gjorde vi når vi gikk på Midtbyen. Da skiftet vi når vi begynte i 4. klasse, for da var det jo liksom fra 1. til 6., ikke sant? Og så begynte du på mellomtrinnet når du begynte i 4. Ja. Så sto jeg på trappa i et friminutt. Ja. Og så sto jeg der og var litt spent. Jeg kjente at jeg var ny på skolen. Altså, jeg var ikke ny på skolen, men ny på den siden av skolen. Og så kommer det en 6.-klassing forbi. Og han kom jo litt sånn stor og tøff fra sidelinja der. Der husker jeg som det skulle være i går. Jeg husker hva han heter. Jeg husker hvor han bodde. Jeg husker liksom alt. Og så den lille jenta da, den hadde disse tennene. Disse store tennene som jeg fortsatt syns. Og det hadde jo han fått med seg også, for å si det sånn. Ja. Så i det han går forbi den trappa, neppa der jeg står oppe der, så sier han bare, ser han opp med en sånn skrått blikk. Og så sier han, har mora di knullet med en kaninell? Og det er jo, ja du ler du, men det kunne det ikke sant? Dette, ja, og hva skjer med meg?
alle fight, freeze, flight, jeg ante, altså jeg ble jo, det var ekkelt, jeg hadde, fikk det vanskelig, jeg fikk det vondt, ikke sant? Det et definisjonsøyeblikk, det en historie som jeg kunne ha fortalt om meg selv, helt opp til nå, og jeg gjør det jo. Det ikke sant. Men så har jeg lært meg noe om sånne definisjonsøyeblikk, og øyeblikk I livet. Ja. Det betyr at jeg nå, liksom, har kanskje gått bak øyeblikket, sett rundt øyeblikket, hva var det, hva skjedde? Og så har jeg jo innsett at han var jo kanskje en som hadde sine utfordringer. Det, du har vært inne på det en annen podd. Det var egentlig det, liksom det å gå bak. Så hvem av oss som egentlig hadde mest trøbbel? Det tror jeg kanskje ikke var meg. Mm. Og så, det nå en ting. En annen ting jo, altså, men det et definisjonsøyeblikk, for det sånn at jeg fortsatt, jeg sier til deg, jeg tenker fortsatt at jeg har store tenner, ja. Og tenk at, at en setning fra et menneske, følger deg gjennom hele jævlig. Tenk på det. Og, det. Og så, det neste øyeblikket da I sjette klasse. Vi spiller julaften I Oberstdorf. Ja. Jeg presten I skuespillet. Ja. Og så, mamma mi sitter nede I publikum, sammen med en annen voksen, og han var lærer på skolen, men jeg husker ikke, han var ikke for oss, han var der som publikum. Og I det jeg kommer ned I salen da, etterpå når vi ferdig, så ser han, og så setter jeg meg ned, de hadde kaker og sånt, ikke sant? Så setter jeg meg ned sammen med dem på det samme bordet, og så ser han bort på mamma, og så ser han, du Elin, det der må du aldri la datteren din slutte med. Hun har talent. Og det jo akkurat det motsatte, ikke sant? Ja. Så når jeg da I voksen alder da, har liksom begynt å studere disse øyeblikkene, så tenker jeg, det jo det. Det jo det. Jeg skal gjenta og gjenta og gjenta og gjenta I hjernen min, ikke sant? Det rare jo på en måte at, at en så liten kommentar, på, altså for det, det handler jo om når ting blir servert, og jeg tror det har veldig mye utvikling av hjernen. Hjernen vår vokser når vi unge og barn, og så blir du traumatisert på en eller annen måte, skal det følge deg. Men hadde på en måte han visst hva det betydde når han sa det så tror jeg han aldri har sagt det og det, blir, det så morsomt når du prater på tennene dine der for jeg vet jeg hadde en jente som ikke klasse med meg på barneskolen som jeg sa noe tilsvarende til på grunn av tennene hennes og det har jeg tenkt på sånn I voksen alder men jeg tror motivasjonen min var da jeg tror hun var veldig, veldig sånn skoleflink og så hadde jeg drevet med noe hyss Og så hadde nok det vært noe sladring på meg på det hysset. Så jeg ble på en måte tatt på det, og så skulle jeg på en måte såre tilbake. Ja. Og da vi unga skrudd sammen sånn at vi, først vi ser da, ikke sant? Så jeg regner, jeg vet jo ikke på en måte hvor lenge hun tog med seg det videre, men jeg skjønner jo det når voksen hadde, at det var en jævla stygg ting å si, å kommentere akkurat det. Men... For altså, hun jo mye vakrere og mer velskapte enn meg uansett sånn utseendemessig, ikke sant? Så hvem jeg til å si etter det? Men det var en av de tingene jeg husker som jeg kunne latt være, ja. Og sagt. For det medførte ikke riktighet. Det var bare et eller annet jeg hadde behov for å ta igjen eller fremheve meg selv. Eller, altså, det var jo ikke henne. Og tennene, og det var meg. Ja, ja. Du skulle da, stikke tilbake, du, og du hadde opplevd noe ugreit, og nå skulle du få løfte deg på noe vis, ikke sant? Men sånn vi jo laget. Ja. Og så tenker jeg, jeg hørte jo på en tidligere podd av deg, og da snakket dere blant annet om dette med følelser, og, eller og du, dere snakket også om det at vi syr putter under, under armene på folk, på en måte, eller på ungdommer. Og det jeg jo også litt enig I, vet du, August, for at jeg tenker jo at jeg tror... Dere snakket også om krenkekortet, ja. Og jeg tror, som dere da også nevnte da, at vi trenger jo også sånne utfordringer I livet. Vi trenger, og det, klart, ja, det skapte masse I meg, men det har jo også skapt viljestyrke I meg. Det skaper det. Jeg får verktøy, jeg på en måte, ok, jeg opplevde en dritting da. Det var ikke verdens verste. Altså, det skjer noe også med deg ved at du opplever livet, ved at vi prøver oss på hverandre. Og når vi født da, når vi blir født, vi jo ikke født med ski på beina, altså vi kan ikke om følelser, vi kan ikke livet. Nei. Vi skal lære oss livet, og det gjør vi faktisk hele veien. Ja. Så det å beskytte kjenne, for mye er litt skummelt det også. Ja, det det. Jeg tror det, at vi må også hjelpe hverandre og tåle litt da.
Ja, jeg har jo hatt noe på det med en som heter Charles, en soldat, legen der. Ja. Og det er liksom forhold til hvordan bygger du opp soldater og denne biten der. Mm. Og han er veldig opptatt av det mentale immunforsvaret. Ja. Ja. Så på en måte at hvis du og jeg nå går ned trappa, og så ligger det en dame død i trappa der, så vil det på en måte være noe vi tar med oss hjem og prater om og blir litt sjokkert. Men han borte på begravelsebyrå reagerer ikke på det. Nei. Hans immunforsvar rundt dette er bygd opp. Ja. Og det er det mye av livet handler om også. Også med å på en måte ta bort de bakteriene, altså at vi gir ikke unga våre. Altså, nå skal du få lov til å ligge hjemme i dag og gråte og føle deg krenka. Datteren min er jo sånn genetisk asiatisk. Ja. Og da vil hun bli utsatt for en eller annen form for rasisme. Ja. Ja, for at hun ser... Dessverre, ja. At hun ser... Ja, men det er egentlig ikke så dessverre, for jeg pratet litt med jentene mine rundt det, og dem har jo på en måte, hun har jo opplevd det, at noen sier guling eller whatever da, ikke sant? Og så prater vi litt, hva føler du liksom? Nei, altså det, vi kranglet jo liksom, så jeg regner med at den kommer til å si etter ham, hvis jeg er annerledes på en måte, så jeg tror ikke han er liksom sønnen til Adolf Hitler og har lyst til å ta med en konsentrasjon og gasse meg. Det var ikke det kom fra, det var bare nærliggende. Så hun har valgt å ikke ta seg nær av det. Ja. Så hun har ikke følt at hun har blitt utsatt for rasisme. Nei. Men det er mange situasjoner der jeg kunne ha. Så hadde jeg da som pappa sagt, ok, nå er det stormøte på skolen. Mm. Dette her skal jeg skrive om på Facebook. Nå skal vi bygge livet mitt rundt deg. Mm. For at noen sa at du var gul. Ja. Så lager jeg offert da. Mm. For det er husen bestemmer selv hvorvidt jeg skal bli krenket. Ja. Sant? Ja. Og så er jo dette... det er jo også vanskelig, fordi du har i hvert fall jeg som mor, når du snakker nå, så kommer jeg på ting, og så tenker jeg at jeg har også hatt barn som har hatt utfordringer, og jeg har kanskje også sydd litt puter, ikke sant? Men så tenker jeg at, ok, så lærte jeg det da, eller så på en måte tok jeg det annerledes neste gang. Mm. Eller så, for jeg tror at vi er jo liksom, livet er jo i bevegelse. Mm. Så kjenner man jo at, oi, sånn, der bomma jeg litt. Det var kanskje ikke måten å gjøre det på. Og så går det 2 måneder da, eller 1 år, så opplever du kanskje noe lignende. Og så har du liksom tilpasset deg litt, så tenkt litt på det, sånn som du snakket om i sted, at det der med at du er kanskje den som, er den personen da, nå har du jobbet litt med det, at nå skal du, i podcasten, så må du jobbe med å lytte, ikke sant? For der, da er det, og sånn gjør vi jo. Vi ser oss fra utsida, og så bare sånn, og det er jo en bra egenskap. Mm. Og så da er vi også kanskje litt kvitt den styggen på ryggen, hvis vi klarer å si at, oi sånn, der krasjet vi litt, og der gjorde vi litt feil, og så blir vi ikke kjeftende på oss selv på grunn av det. Kanskje litt der og da, men liksom, ok, neste gang så må jeg kanskje gjøre det litt annerledes. Da krever det veldig mye som fra foreldre og skolesystemet. Ja. For at unga ikke skal få for mange stygge på ryggen da. Mm. Så igjen, det er en metafor der også, den var litt morsom. Og nå er ikke jeg noen superpappa også, men yngste datteren min. Supervakker, flott jente, sånn energibunt, ikke sant? Mm. Når hun begynte på skolen, Så første perioden så satt jeg en del på vennebenken, var litt lei seg rundt det, følte at jeg ikke hadde noen å leke med. Og så har du på en måte vennebenken, så det er veldig fint sånn prosjekt de har på skolen. Ja. Men da merket jeg at hun mistet litt springen i skoene sine når jeg skulle til skolen og kom hjem igjen. Ja. Det var ikke den der boblende over av lykke. Og det var jo for at jeg satt mye på vennebenken og hadde ikke så mye venner. Mhm. Og da hadde jeg på en måte 2 alternativer. Da kunne jeg velge å gjøre datteren min til offer. Mm. Jeg kan sette meg ned og prate med lærere og rektor om det. Mm. Vi kan prate med dem, vi kan ta det opp overalt mm. og prate om det. Mm. Eller så kan jeg gi den jenta som går i første klasse verktøy på hvordan få seg venner. Ja. Så gikk jeg for noen andre, og det er merkelig nok, disse unga de lærer jævlig fort. Mm. Det tok akkurat en uke. Så har det vært et ikke-tema etterpå. Det gikk en uke, bom, så snudder det. Så jeg sier, ja, men hvordan er det dere leker? Lar du dem bestemme, eller skal du bestemme hele tiden? Hvordan er det dette fungerer? Ja. Hvordan gjør vi dette her? Ja. Så, og dette forstod hun jævla fort, du, med en gang. Mm. Så etter det så lærte jeg seg mestre den biten der, så har jeg ikke sett på vennbenken etterpå. Nei. Og så har jeg spring i skoene hver gang. Ja, ja, ja. Men da kunne jeg på en måte følt på det,
Latt hun føle på det, la føle på ja, hvordan føler du når du sitter på benken? Altså, mm. Drit i den følelsen å sitte på benken. Mm. Hva gjør du, Gina, ja. For å faktisk få en venn? Ja. Ja, takk begge deler, sier jeg da, ikke sant? Ja. Fordi jeg tenker at det er, for det første så er det også forskjell på hva slags episoder som har skjedd, og hvor alvorlig det har vært, og hvor langvarig det har vært. Så det finnes jo veldig stort spenn i den linja som du snakker om nå. Ja, for i tilfellet her så er hun er frisk. Altså, hun har jo ikke noe disadvantage på noen måte da. Nei. Nei, så hun er på en måte enkel å jobbe ja. Med da. Og så tenker jeg jo at da det er i en viss periode i livet så er jo ungene også mye mer formbare på det og tar bare litt sånn, ja, så enkelt var det ja, ikke sant? Og så er det jo kanskje noen andre perioder i livet som da har låst seg litt mer, som man har vært litt sånn, og er mer genert, ikke tør, hjernen er masse under utvikling, man får levert masse ny hjernemasse, og du er liksom ikke helt der at du klarer å håndtere det som foreldre sier, du tar ikke det som, det var ikke så enkelt, liksom. Han hører ikke på meg. Altså, så jeg tenker at det å være var for, sånn som du egentlig var, da, ikke sant? Det der at du var for at hun hadde ikke den futten i skoa, som du sa, altså, at det skjedde noen endringer her. Og så begynner du å sjekke ut. Så egentlig så har du jo tatt følelsen hennes på alvor. Mm. Før du begynner å sjekke rundt eller gir noen verktøy videre, da, ikke sant? Så jeg tenker at du gjør begge deler. Mm. For du aksepterer at det er et eller annet der, og gir aksept på det, og så kan man, og da kjenner jo mennesket på det, at, åja, han forstår meg, han ser meg. Mm. Og så kan man begynne å jobbe videre. Og da er man også mer mottagelig for å jobbe videre, både små og store, tenker jeg, så jeg tror ikke vi er så forskjellige, eller jeg vet. Jeg tror vi er ganske barn, vi voksne, og jeg er innimellom. Ja, bare at barna er flinkere til å lære noe, vi er litt mer fastsatt. Ja, vi er litt mer låst, ja, på et vis. Ja, for alle de veiene du prater på, de unger lager dem så fort. Ja. Både positive og negative? Ja, de er mye mer formbare enn oss, ikke sant? Mm. Så, men også da mye mer vare. Så det kan jo forme seg i negativ retning ganske kjapt også, og bli sittende. Så at vi passer på unga våre, og snakker med unga våre, og hjelper dem underveis, det ser jeg på som bare positivt. Og jeg tror vi er jo en kjempeutvikling der. Vi har jo noen generasjoner nå under oss som er klokere enn oss, for å si det sånn. Og som vi er, tror vi er i utvikling, både i hodeutvikling, ja. Men også hjerteutvikling. Og jeg tror ikke vi er like gode på det. Jeg tror de som kommer etter oss blir enda bedre på det å bry seg om. De jobber på en måte, eller er liksom litt mer med hjertet. Og det er jeg så glad for, at vi er i en verden som begynner å utvikle oss nå. Du ser jo hva som skjer i forhold til Ukraina, ikke sant? Hvordan folk bare... Det aksepterer vi ikke. Vi må bare støtte, vi må bare, her reiser vi ut med trailer, eller, altså, ikke sant? Ja. Folk bare tar tak, ikke sant? Og det er jo fantastisk. Mm. Så vi er jo en verden som begynner å virkelig liksom bry seg. Absolutt, ja. Absolutt. Og så tenker jeg jo at vi har fortsatt en lang vei å gå da, ja. I forhold til det. Jeg tror vi også er liksom veldig, som jeg snakket om i sted, i forhold til byråkratiet, som jeg har, et litt sånn godt og vondt forhold til sammen med skolesystemet. Mm. Jeg har et godt og vondt. Jeg elsker å lære, jeg elsker skolen på et vis, men jeg er også, vi lager de der rammene så gærlig tøyte, og det har vi gjort i lang tid. Jeg tror jeg og du også er en del av det egentlig. Altså, absolutt. Vi har laget de rammene, de systemene så tøyte, at vi får ikke være den... frie sjela vi er, hvis vi er det. Eller vi får ikke springe, vi får ikke ut marken i rumpa, eller... jeg elsker de gutta med futt og fart, da, for å si det sånn, og det har jeg gjort fra... eller de jentene, som er slik eller sånn. Altså, vi har dette. Den der boksen, så vi har en sånn figur. Det er en kamerat med Lars Petter sier, altså, hvis du har to barn, og så når de begynner å bli voksne, hvis det er to vitt forskjellige barn, da har du lykkes i oppdragelsen din. Ja. Hvis du har to like... så har det vært for tight. Ja. Da har du bygget et rammeverk som er for sterkt rundt. Ja. Og det er jo litt av det som er skolegangen nå. Mm. Så sliter du ett fag, så blir det veldig, veldig mye fokus. Du kommer til å stryke, du kommer til å gå til helvete med deg, du kommer til å bli narkoman. Altså alt går til dundas. Hvis ikke du passer inn i det systemet her, frøken, ja. Så går det dønn til dundas. Ja. Og så glemmer vi liksom å si at
for fader for et talent hun eller han har på det området der liksom, for en gave de har til å skape ting med hendene sine og sånne ting, men mislykkes du i matte, så dæven han steike og vi skal flå deg, vi begynner med røde tall. Ja. Ja. Og da tror jeg de unga bare ser de røde tallene, så glemmer de de andre talentene sine. Jeg tror du har veldig rett i det, at vi er veldig flinke til å finne de feilene. Altså, nå kjenner jeg skal ikke, jeg er veldig glad i skolen, som jeg sier. Altså, ikke sant? Og jeg vet at jeg har jobbet med så mange flinke folk, og veldig mange som tilpasser og ordner og fikser. Det er ikke folka som er problemet. Nei. Det er byråkratiet. Ja. For det ser jeg jo på begge de skolene som døtter i mine går, og det er jo fantastiske lærere, og det er fantastiske folk på SFO. Altså, ja. Jeg er så glad at jentene mine har fått gått på de skolene der, ja, og går på dem. Kontra kanskje min opplevelse tidligere, det trenger ikke være så gærlig der, eller, men systemet, læreboka, målet, nasjonale prøver, og det er jo ikke han eller henne som sitter i klasserommet som lærerforstander, dem har jo fått et rammeverk de må jobbe utifra. Ja. Jeg tror dem skulle hatt en større tilpasningsmulighet. Jeg tror jo at vi historisk har beveget oss inn i det som jeg ser som heter kanskje New Public Management eller noe sånt, altså som handler om at vi har satt folk inn i et økonomisk system som er på samlebånd. Vi skal gjøre mest mulig innenfor færrest mulig ressurser, for å si det sånn, økonomisk. Mm. Og det blir jo ekstremt krevende, spesielt med folk, som er mye. og sette det i et system som, det er liksom ikke kontorstoler, eller jeg sier kontorstoler, for jeg har bodd på Røros, og der er det en sånn stor bedrift som het, nå heter den ikke Håg lenger, den heter Håg, der, og jeg ser for meg samlebåndene der, jeg er sånn rød når jeg... Hjemme har jeg en håpestol. Ja, nemlig. Men uansett, vi kan ikke holde på sånn med folk. Nei. Og det blir jo litt det samme som vi startet med i dag, i forhold til at jeg sa at, ok, nå ser jeg at det er et års ventelister for å komme inn til en psykolog, fordi du vet egentlig ikke om du er syk eller frisk, og du må enten være kjempesjuk så du blir lagt inn, eller, og prøve å ta livet ditt, så du blir lagt inn på Sanderud, eller en annen institusjon, eller du er liksom midt imellom der en plass, så har du liksom ingen, hvor skal du få hjelp? Det passer. Og da skal du stå i venteliste, og da blir du egentlig sykere da, på den ventelista. Altså, ja. Og så alt det her til sammen, jeg tror New Public Management, litt sånn den type politikk, ja, har tatt oss til at vi måler folk i ting. Ja. Ikke i folk. Ja, det er så feil. Ja, det blir i hvert fall veldig vondt å være folk da, tror jeg. Fordi vi er liksom ikke så vi er ikke materiell. Nei. Vi er følelser, og vi er kjøtt og bein. Ja, også når vi skal sette ut de standarder da, om det er standard i norsk, eller om det er matte, eller altså kunst, som vi da skal på en måte måle. Jeg skjønner at vi må ha et målesystem på det her. Mm. Men hvem er det som setter standarden? Ja. Hvem er det som sånn, ok, dette er standarden, dette skal du kunne innen du går i 7. klasse. Mm. Hvem er det som setter den standarden? Er det Gud? Mm-hmm. Altså, var det et gudemenneske som satt? Ok, vi lager formen vår ut ifra det. Ja. Ja. Jo nærmere du kommer det gudemennesket, det bildet vi har puttet i læreboka her nå, jo mer lykkes du i samfunnet. Ja. Det er jo helt feil. Ja. Altså Einstein, han var jo sett på som tulling på skolen. Dårlig. Altså, han funket ikke på skolen. Mm. Og vi alle vet hvordan, altså, ja, fortsatt så bruker vi dette der. Men det er jo litt sånn, hva måler vi da? Ikke sant? For jeg tenker at nå har jeg skrevet en masteroppgave om livsmestring, ja. Og den gjorde jeg egentlig. Jeg skrev jo den med utgangspunkt i at jeg tenkte, oi, vi har fått en ny overordnet del av læreplanen som forteller oss at livsmestring skal inn på læreplanen. Oi, så bra. Det blir sånn, wow, tenkte jeg. Jeg kjente at det synes jeg egentlig var sånn, yes. Ja. Det endte med da, var jo at jeg ble liksom litt skeptisk etter hvert til at livsmestring skulle inn i en plan, fordi jeg gikk jo inn på litt sånn historisk og så på masse nasjonale føringer, som da den overordnede delen av læreplanen også er. Det er en nasjonal føring, den forteller oss noe om hva vi skal gjøre. Ja.
og hva vi skal lære barna våre. Så det endte jo egentlig med at jeg ble litt sånn, kan vi lære bort å leve livet? Skal vi putte det inn i skolen i den firkanta boksen nå? Skal vi lære å leve livet? Altså, så dette ble, kan gå for gærlig i full fart. Ja, jeg ble veldig filosofisk av meg. Så ja. Jeg gikk jo egentlig rett på en ordentlig smell, og så fant jeg ut at jeg skulle provosere akademia litt. Ja. For vi er jo veldig sånn, vi er medisinsk, naturfaglig, vi er veldig på forskning, tall, der har vi vært i mange år. Det er det egentlig som er godtatt forskning, godkjent forskning, det er det vi tror på, der vi ser tallet. Men jeg valgte å skrive en filosofisk masteroppgave, vet du. Oi da, ja. Ja, da tar det av. Ja, da tar det av. Og da tar jo jeg også en risiko i forhold til karakter og så videre, vet du. Ja, ja. Apropos det å måle, og apropos det å sette karakterer. Jeg har egentlig en veldig sånn interessant historie rundt det der med akademia og høyskole. Men jeg har vært veldig sånn, skal det, kan jeg tørre å fortelle det, eller kan jeg ikke? For den er liksom veldig personlig. veldig personlig, og litt sånn, kanskje noen kan bli litt provosert av det, at jeg sier det. Men når jeg gikk den her masteren, vet du, så gikk jeg og jeg den fordi at jeg også har vært i mitt løp, ikke sant? Altså sånn, det der som jeg sa, at jeg har ikke vært god nok, jeg må liksom gjøre sånn, og at jeg også har vært glad for alle de spesielle, rare, fine unga på skolen, som har så masse mer enn matematikk og norsk, for å si det sånn, altså som på en måte, som vi egentlig må bygge opp under, for vi trenger entreprenører, vi trenger gründere, vi trenger masse spennende folk med masse kreativitet, og så er vi ikke så gode på det i den firkantet boksen som heter skole, bestandig, selv om vi blir bedre. Men uansett så gikk jo jeg da spesialpedagogikk på høyskolen, og det tilsier jo egentlig, mener jeg, at når man går en linje som heter spesialpedagogikk, så burde man være supergod på å tilpasse. På høyskolen så skal man jo lære bort, høyskolen burde jo være et forbilde på å lære bort tilpasning. Ja. Jeg var ikke helt fornøyd med det, for å si det sånn. Altså, jeg skal ikke si så veldig mye mer om det. Men det som også skjedde i den masterutdanningen, det var at jeg hadde egentlig litt sånn, fortsatt, ikke bra nok. Så jeg skal jo ikke bare ta en master, jeg skal ta en doktorgrad. Så klart. Så når jeg da driver og tar den masteren, så er jeg liksom, så var det en venninne av meg som hadde sagt at du må, liksom, hvis du skal også videre ta en doktorgrad, så må du menge deg med professorene og snakke litt. Og liksom, det funker likt der som i alle andre systemer. Ja. Gå, kjør på. Ja. Så jeg gjorde jo det, vet du, under en oppgave på vei til denne masteren, så fant jeg ut at ok, jeg snakker litt med han professoren, forteller hva jeg har lyst til. Og så fikk jeg liksom personlig guiding, fikk litt veiledning. Og under noen eksamensoppgaver, og leverte disse, han var veldig sånn i forkant at dette er bra oppgaver. Her får du en A eller B, altså øverste skalaen. Og så, vet du, når jeg fikk tilbake den karakteren ut i juni der, så fikk jeg C. Og så tenkte jeg, det var jo veldig rart, fordi jeg hadde jo liksom fått, liksom, han sa jo at det var noe bra. Og så var jeg litt sånn, herregud, hva skal jeg gjøre da? Så ringte jeg til han som hadde gitt meg. Nei, jeg ringte til han som hadde gitt meg den veiledningen, ja. Og så sa jeg, skal jeg klage? Ja. Og så sa jo han da at det, han kunne jo ikke gi meg noen råd til å gjøre det, men han måtte liksom følge hjertet da. Og så gjorde jeg jo det. Jeg tenkte at ok, jeg har lyst til å klage. Og så, vet du, gikk jo sommeren, og så kom august. Og så kommer det brevet i posten, og der står det E. Du har gått enda lenger det. Så da har jeg gått fra en som sier A, B, til nye sensorer som sier C, til nye sensorer igjen som sier E. Vet du hvem som var mest forbannet i huset vårt da? Det var gubben. Herre min hatt. Hva skjer? Skal ikke dette være de beste i Norge? Går det på personlige vurderinger her? Hva er vurderingskriteriene? Altså, det var litt sånn, sånn, og da må jeg jo si. Det var vel kanskje det som gjorde at jeg skrev den filosofiske masteren da. Jeg ble litt provosert av systemet. Jeg ble
provosert av at det skal være så individuelt på en måte og personlig å gi en sånn og så kan man si at på godt og vondt igjen da, fordi dette også var en sånn gøtsa meg ja. Til å på en måte gjøre det jeg selv hadde lyst til. Mm. Skrive en filosofisk master gjør på en måte ga meg den gøtsen til å være sur på skolesystemet og bare gønne på, ikke sant? Mm. Og så blir det en bra greie. Mm. Så på godt og vondt. Vi møter motstand. Vi gjør noe med det. Jeg blir i hvert fall sånn at jeg heller kamper, hvis jeg skal si det sånn, kjemper videre, enn at jeg på en måte faller ned da. Det triste med det da, med å kampe, er jo at det er så veldig avhengig av hvor du er i livet. Mm. Hvor du står i familieforholdet ditt, mm. hvordan du står økonomisk. Ja. For noen ganger så lar folk seg knekke. Og det var derfor jeg ble så lei meg, ikke sant? Når det der skjedde, fordi da tenkte jeg, ok, jeg er en voksen dame på over 40 år. Mm. Hvis en ungdom kommer her og får den behandlingen som jeg har fått, og som kanskje også er litt lav fra før av, eller på en måte ikke... Ja. Det er bare livet da. Da kan den der synge ganske hardt, altså. Ja, for hadde han gutten på trappa sagt noe om tennene dine i dag, mm. så hadde ikke det følt deg på samme måte. Nei. Så det er liksom hvor vi er i livet, og det er det på en måte skolesystemet skal ha litt respekt for, da. Nemlig. At du kan make it or break them. Ja. Så det er fy fader fort, altså. Ja. Og jeg må jo si at i den der forbindelse, da, så synes jeg... skolen har, jeg har noen sånne opplevelser mm. som jeg på en måte tenker at både privat, altså personlig for mm. min egen del, men også i som miljøterapeut der jeg har på en måte vært sammen med elever over tid som har, og jeg har sett noen rare opplevelser som der unger blir utsatt for ting. Nå har du gjort deg tanker sånn at det krenkekortet da? Mhm. At den personen da, som ga deg på en måte en B da. Mm. Den første, altså den som ga meg toppkarakteren, eller den som ga meg den laveste? Den som ga det dårligste. Ja. E. At mest sannsynlig så er den sensoren, så føler den seg krenka. Ja, kanskje. For det er jo essensen i krenkekortet. Er altså, hvis du mener noe motsatt av meg, mm. altså du mm. sier, jeg sier en ting, og så sier du det motsatte, hvem er jeg mm. som da ikke skal tolerere at du har et annet syn? Ja. Også i stedet for at du har en god argumentasjonsrekke, mm. så velger jeg heller å straffe meg, føler meg krenket. Altså, for mest sannsynlig så har du ikke om da du kom av feil eller noen ting. Det er bare at essensen i dine tanker ja. Ikke stemte overens med livet til den som ga deg den karakteren. Mm. For dem har en oppfatning av livet, hvordan vi skal se på ting. Ja. Og hvis du da kommer med et annet syn, så aksepterer jeg faen ikke det. Så deg skal jeg rive ned. Ja. For det kan jo ikke være noe ubevisst, så tror jeg den personen som da gir en så dårlig karakter, ønsker egentlig bare å trampe på deg, for at den føler at dems eksistensgrunnlag blir utfordret i innholdet ditt. Ja. Så tåler de ikke den fighten. Og så sitter de dessverre da i en situasjon, der de kan dra det som, nei, hun der er way out, hun mm. der skal jeg tråkke på, for dette er ikke det jeg mener. Mm. Og så i stedet for å si at, så kult at du har en annen tanke, eller hva kan jeg lære ut fra den oppgaven? Mm. Er det bits and pieces? Jeg trenger ikke være enig i alt, men er det noe jeg kan bruke videre? Ja. Ja. Og det er ganske mye mer rundt den historien der. Noen telefonsamtaler og litt ting og tang. Mm. Men uansett, jeg tenker at det å sette karakterer på kreative ting, men også forskningsbaserte ting som man utøver, som man gjør, som man lager, er en ekstremt utfordrende øvelse, og også preget av at man har makt. Ja. Sånn at man skal i hvert fall være veldig var, og jeg tenker at hvis man, sånn som i det tilfellet, nå er jo jeg herlighet, jeg er jo ikke noe, altså dette er bare et eksempel, jeg bruker meg selv som eksempel. Men da burde man kanskje også gå inn og, ok, nå gjorde jeg dette. Dette må vi gå gjennom. Jeg vil at du skal komme hit. Mm. Vi tar det sammen. Hvorfor? Altså, hva kan vi lære av dette? Så da måtte man jo i så fall ha tatt
Og da er vi jo liksom tilbake igjen til det med ressurser da, ikke sant? Mm. Fordi at det er jo ikke noe annerledes på høyskolen enn på småskolen, for å si det sånn, eller på universitetet. Det er også preget av denne kjapp, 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 vi skal ordne alt. Ja. Vi skal ha 100 studenter ut av dette systemet, så og så mange skal ha bestått for at vi skal få de midlene. Altså, ja, ja. Der er vi fortsatt. Ja, ja. Så den der, men da, essensen i at jeg er hos deg i dag, er jo fordi at jeg ønsker meg at vi skal bry oss. Ja. Vi skal komme tilbake til at vi bryr oss om hverandre, at vi ikke bare skal ha den der profesjonelle hatten, du er den, du kan ikke dele av det, du er ikke, enn når jeg sitter i styrkemøter, når folk kommer til meg med personlige problemer, så skal ikke jeg kunne dele av meg, fordi det blir for... For det er jo sånn som vi har vært. Det blir for menneskelig, kanskje? Ja, det blir for menneskelig, for da må vi bare være på den profesjonelle siden. Det er jo ikke galskap. Sant? Ja, det er jo det. Du skal ikke få lov til å dømme andre mennesker hvis ikke du er åpen selv. Ja, altså, jeg tenker jo at hvis noen folk leverer til meg liksom hele hjertet sitt, da, ja. Skal ikke jeg liksom kunne... Ja, altså, min måte å vise omsorg på er jo at jeg kan godt holde rundt en menneske, men jeg kan også si... Åh, Gud, ja, jeg kan kjenne meg igjen i det. For å trøste det mennesket. Det er ikke noe rart at du føler det sånn. Nei. Fordi sånn og sånn og sånn. Jeg vet at jeg har hatt det sånn, jeg kjenner mange andre. Ikke sant? Det handler litt om å tørre å by på seg selv. Da. Ja. Og da får andre gjerne det litt bedre også, hvis de skjønner at, oi, jeg var ikke så rar, eller det var ikke en så forferdelig følelse jeg hadde, fordi hun har også opplevd noe lignende. Ikke sant? Mm. Ja. Det er ikke jeg som er kokos. Nemlig. Men... Litt tilbake til de ventelistene som vi har nå, da, ja. Der folk på en måte trenger litt veiledning eller hjelp, eller kall det hva han vil. Og så helt innledningsvis så prater vi på en måte ventekøene på grunn av den tiden vi med pandemi og bla bla bla, vi har vært gjennom nå. På hvilken måte har det kjøret vi har vært gjennom nå påvirket oss? Altså, hvis den går liksom 2-3 skritt utenfor rommet her, i sånn kråkegreier nå, så ser vi at vi har 2-3 år som da har... Det har vært frykt, tall, ditt. Altså, det har liksom... De fantastiske medieoppslagene. Helt tullete. Og hvis du går inn nå og forstår meg rett, denne Ukraina-krisen, den er totalt forferdelig. Og det er forkastelig hele opplegget. Så jeg håper at vi finner, at verden klarer å finne en løsning på det. For det er menneskeliv, barn, unge, voksne. Altså, det går utover det sivile nå. Men gå inn på VG, og så ser du, det er svart. Altså, du kan ikke gå inn på VG, Dagblad, bokstavlig talt, så har de valgt å bruke svart omringing av alle annonsene. Du skal rulle ganske langt ned, både VG og Dagblad om dagen, før du får noe rødt. Og nå har vi gått 2 år, der vi har åpnet alle avisene med smittetall. Ja. Altså, ikke, og det har ikke på en måte reflektert faren for meg og deg, egentlig. Det har bare vært en sånn fryktfaktor. Så vi går som 3 år i møte nå, der alle våre medier kjører fargen svart. Det er helt sånn der... Jeg har faktisk ikke akkurat tenkt på fargene, men da, jeg har nok kjent mer på følelsen. Hvis du har sett på det fysiske, ja. Ja altså, der, ja. Ja. Sånn starter. Nå er det faktisk litt hvitt her nå, men nå har vi har hatt flere uker, og det er svart. Rundt alt. Svart omrammer, liksom. Og det er den svarte fargen. Trist. Redsel. Ja, og det er jo liksom, hvis vi skal lage en film, eller vi skal lage en, altså, farger, hvordan vi tar bilder, hvordan vi gjør kontrastene, det har vanvittig mye. Hvis du skal drive med markedsføring, altså, det er liksom essensen i det. Ja. Og det jeg gjenser nå, da, er liksom, det mangler bare sånn der horror music i bakgrunnen. Hadde man hatt mulighet til å lagt på det, sånn at når du åpnet VG, så hadde de faen meg gjort det. Ja. Hva gjør det med folk? Det blir ikke noe mindre ventekør til dette her. Nei, det gjør det ikke. Og jeg tror jo at folk har hatt det tøft. Jeg tror folk blir i tvil på hva er det som skjer i verden. Og den redselen har jo ligget over oss, og vi har vært ensomme. Vi har kanskje ikke kunnet delt så mye, og så får vi heller ikke lov til å komme til noen profesjonelle og snakke, fordi det er så lange køer. Ikke skal du møte vennene dine helst. Nemlig. Men har du merket at generelle energien i Norge har forandret seg de siste årene? Ja, det har jeg. Ja, måten folk går på, måten folk tenker, måten folk løser problemet på. Ja, jeg
prøver å ta noen bevisste valg i forhold til det selv, for jeg har, men jeg har merket det, definitivt, og jeg merker også at, hva skal man si? I en god, altså det har vært litt sånn konflikt. Du merker det i sosiale medier, du merker det i vanlige medier, altså som presse og den biten der, at det er, det murrer, og det gjør jo noe at det murrer hos folk. Det murrer i sosialt. Folk blir jo enda mer troll, nettroll. Det dundrer da. Ja, så, og korona ble jo bare borte ja. Så fort vi fikk Ukraina-krigen. Ja. Så fra liksom å ligge og tromfe annonser på annonser, så, boom, ja. Så var det borte. Ja, ja, ja. Men det er jo nettopp derfor jeg tenker at det her med å bry seg, det med hjertet, det med å jobbe med hjertet, som jeg ønsker å gjøre, og det å vise, og ikke nødvendig, altså ikke sant, være god mot hverandre da. Jeg har en liten regel som jeg gjennomfører hver morgen, og det er at jeg setter meg, ja, jeg har fire ting som jeg gjør. Jeg har et lite morgenmøte med meg selv. Dette har jeg for øvrig lært av Katrine Aspås, som også er en kjent sånn jobbe med hjertedame. Ja. Morgenmøte som da jeg tar litt sånn stretchøvelser litt sånn yoga inspirert fordi det gjør kroppen min godt og fordi jeg får liksom endorfiner altså hormonene bare slår til ikke sant? Så jeg får liksom lykkefølelse i kroppen så det gjør jeg og så tenker jeg litt sånn rundt takknemlighet hva det som gjør meg glad? Hva det, hvorfor har jeg det godt? Jo, fordi jeg blant annet bor i Norge. Heldig er meg, faktisk. Ja, ja. Og at jeg har barn, og at jeg har en gubbe, og at jeg har familie som er glad i meg, og så videre, ikke sant? Og så nummer tre. Hvem eller hva skal jeg gjøre snilt mot noen i dag? Og det kan være veldig, veldig enkelt. Det kan være å hente en kaffekopp til noen, sånn som jeg har fått av deg i dag. Eller det kan være å holde opp en dør til noen, eller det kan være å smile til noen og si hei. Eller det kan være å kjøpe folk er folk. Altså, men jeg lager meg en sånn liten hver morgen. Hvem skal jeg være snill mot? Hva skal jeg gjøre for å være snill i dag? Og så den siste greia er også å sette meg et lite mål for dagen. Som jeg vet at jeg klarer å gjennomføre. Gjennomførbart. Ja. Og det kan jo være å gå en halvtimmes tur. Eller det kan være, altså ikke sant, det trenger ikke å være, ja. Men den der å være snill mot noen, den tror jeg kanskje vi alle kunne ha tatt litt mer inn. Om det da i så fall er på sosiale medier. Hvis du er et nettroll da, så kanskje du kan skrive noe hyggelig i stedet for å... Ja. Kanskje du kan, for du er egentlig en sint person, så du har ganske mye gruff som må ut, ja. Men kanskje du liksom kan sette deg et mål om å være, skrive noe hyggelig til noen den dagen. Da. Og det er der jeg liksom tenker at hvis vi nå skal, for du snakker om den energien, det har skjedd noe, Norge er sint, altså, eller vi er sinte, eller hva, det buldrer i oss, og så hvordan skal vi endre det? Jo, vi må kanskje være litt mer snill, kanskje være litt mer tålmodig, kanskje være litt god mot hverandre. For jo mer vi er snill, jo mer vil jo det smitte, og den energien vil komme ut. Jeg så etter ham på YouTube for noen år siden, også, om det var Tony Robbins, jeg husker ikke helt. Ja. Jeg ser sur ut når jeg går og tenker. Altså jeg har en sånn grubletryne, da, rynkete surgubbe. Og så hadde jeg noen måneder jeg jobbet med positivt, altså hvordan holder jeg skuldrene, hvordan går jeg, og så tvinger jeg meg til å smile, altså ha et smileansikt da. Og det gikk liksom en uke, så begynner folk som jeg ikke kjenner å nikke, eller hilse på meg på gata, eller at folk som smiler og møter kommer til butikken. Ja. Og det var bare med at jeg jobbet med min energi, at når jeg liksom gikk ut av kontoret mitt og skulle bort på butikken, så tenkte jeg, ok, opp med haka, skuldra bak, smil, ha en positiv energi, og så møter du folk, du passer, hei, sier folk. Ja. Morgen, morgen, sier du. Ja. For du kan jo nesten hilse på folk med øya. Ja. Det er nok med at du møter øya til folk med litt sånn positive gesture, ja. Og da oppfatter folk det som en positiv hilsen, og så hilser de tilbake. Ja. Det er ganske sjukt. Det har en fantastisk virkning, ikke sant? For det smilet ditt, eller de øya som du møter den med, vil også gå videre, da, tenker jeg. Den smitter jo. Da heisa den kanskje litt på skuldrene. Da, kastet du ballen videre, ikke sant? Nemlig. Ja.
Nå har jo det vært litt vanskelig, så det var fint du sier det med øya. Ja. Men for vi har jo liksom fått dekket smilet vårt ganske lenge, så det er nydelig at vi kan komme tilbake og smile, og jeg kan vise de store tennene mine. Mannebleie, som jeg kaller det. Ja, ja. Nei, så jeg, ja, definitivt, jeg merker den energien, og det var jo litt som sagt derfor jeg startet. Jeg har lyst til å skape, være med på å skape en god energi igjen, god bølge igjen, hjelpe folk hvis de trenger det, ikke sant? Så... Ja. Så positiv energi, det er viktig. Mm. Og vi alle har en venn som vi kan reise til, mm. og så reiser du alltid oppløftet derifra. Ja. Altså, du har noen du kan dra og besøke, ja. Så alltid når du drar ifra, så går du liksom, altså, det er en lett og god stemning. Mm. Og vi alle har en venn som drar oss ned. Ja. Så du kan reise og ta en kopp kaffe, og så er du litt, sånn, litt tung ja. Når du går derifra. Så den energien, det er ikke noe tull. Nei, det er ikke noe tull. Det har vi alle prøvd, og vi alle vet det. Ja. Vi glemmer å fokusere på det. Jeg har jobbet imot i 3 år. Så, altså, jeg, jobbet, ja, mot, jeg var regionleder imot i 3 år. Det er jo en organisasjon som driver, man kan si, et livsmestringsprogram for ungdomsskoleelever og videreskoleelever, hvis man liksom lett skal, hvis man forklarer det veldig kort. Og det handler om mot til å leve, mot til å si nei, og mot til å bry seg om andre. Og jeg var jo koordinator for MOT i mange år før jeg begynte som regionleder i en liten kommune, og så har jeg på en måte begynt å jobbe i MOT sentralt. Veldig, veldig kjempegøy jobb. Jeg elsker MOT-filosofien. Jeg ser opp til han, gründeren som, ja. Som satt i gang MOT for mange år siden, Atle Vårvik. Det var forresten han som i 1994 gikk med sånn drakt i skøyteløp OL. Oh, ja. Sånn Donald-drakt. Husker du en som testet sånn Donald-drakt for å få mer fart fremover? Sånn lang hale. Og han gikk jo da sammen med Johan Olav Kås. Ja. Men det gikk ikke så bra med Atle i det løpet. Men derfor mot da, for å si det sånn. Ja, altså, ja. Han også skapte jo da det programmet som nå når ut til veldig mange ungdomsskoleelever. Ja. Men hva var poenget mitt her nå da? For det var jo det at, hva snakket vi om? Du snakket om det med energi. Ja. Ja. Og i det programmet så er det en oppgave som elevene må løse. Og det handler om fotballlaget ditt. Mm. Der du selv står som keeper. Mm. Og så skal du tenke, hvem er laget mitt rundt meg? Mm. Og da kan det være onkel, bestemor, hunden min. Altså, ikke sant? Det kan være laget mitt. Men også i denne øvelsen her, da, så handler det også om å kjenne at det finnes jo faktisk noen der som kanskje ikke trenger å være på det laget. Det går an å sette noen på benken av en periode. Mm. Apropos energier, og apropos det å ikke liksom, kanskje være med de som gir deg dårligst energi, når du har det dårligst selv, for eksempel. Eller. Ja. Og så er det jo sånn at det går faktisk an å kaste noen fra laget også, ja. Hvis de ikke er helt all right. Så her, det å ha sånne konkrete oppgaver, da, som blant annet MOT gjør i skolehverdagen til noen, øvelser, snakke om ting, gir også noen sånne styrkende verktøy. Da. Men det handler om energi, pluss og minus energi. Er det ikke forskning som tilsier at Harvard har forsket på det, at du blir gjennomsnittet av de 5 menneskene du omgås mest? Mm, ja. Og det, jeg tror de gjorde en ordentlig studie på det, forhold til folk som studerte og ikke studerte. Altså, så på en måte, hvis du omgås med 4 negative folk, så kommer du også til å bli negativ, men omgås du med 4 som er veldig, veldig positive til livet, ønsker å gjøre noe ut av det, så kommer du til å bli, du blir snittet av dem du omgås med. Ja. Det er, vis deg dine venner, skal fortelle hvem du er, med gammelt uttrykk. Mm. Og det tror jeg nok er veldig riktig, det får til det med å sette noen på benken, kanskje ikke ha noen i livet, og så ta en beslutning. Ja, for noen ganger så må man det. Og det er, også, ikke sant, det er jo ikke sånn at du trenger å kaste dem ut. Altså, de kan få lov til å sitte på den benken en stund da, hvis de ikke gir deg noe akkurat da. Ikke sant? Altså, hvis du bare kjenner at det her er bare en dårlig greie for meg, så er det lov. Og det går jo an å snakke om det også, faktisk, da, hvis man tør del, hvis man er åpen for en sånn tam. Det er ikke bestandig like, kommer an på hvor man er, om det er lurt å ta en sånn type alvorsprat eller ikke. Men i utgangspunktet, det er lov til å sette noen på benken som ikke gir energi. Da. Det var det som var poenget mitt her, fordi du snakket om pluss og minus energi. Ja, og det er jo veldig naturlig. Det er jo sånn at hvis du skal slutte
hvis du skal slutte si at du er alkoholiker da, mm. så skal du slutte å drikke, du skal tørrelegges. Ja. Og så er de fem vennene dine dritings hver dag, mm. og det er dem du sitter og spiser taco med på fredag, og det er dem du ser på Skavlan med. Ja. Så hvor stor er sjansen hvis ikke du bytter miljøet litt da? Ja, og da er vi jo inne på denne motorveien igjen da. Ja. Fordi det var jo de der tankebanene som er, og vanene våre, ikke sant? Mm. Som det samme som å sette på kaffetrakteren hver morgen. Du gjør det, og du gjør det, og du gjør det, og du gjør det. Det går helt naturlig, og sånn vil det også være hvis du drikker alkohol og er sammen med de samme vennene og har et problem med å drikke alkohol, altså og gjør det, og gjør det, og gjør det, og gjør det, og gjør det. Mm. Altså alt, det er vanedannende. Ja. Og det er kjempestore motorveier i hodet ditt på ja. Akkurat det når du har, og det og i tillegg til at det er jo midler som hjelper oss med å få den vanen også da, ikke sant? Ja. Som det gjør jo noe med oss avhengighetsskapende. Mm. Så ja, nå har vi snakket om mye rart. Ja, så bra. Men da handler det på en måte med også sånn type mentale styrken vår. Da. Det handler jo også veldig mye om hvem vi omgås med. Ja. Ja. Så hvis jeg på en måte føler meg litt nede, så, og du er super nede, mm-hmm. og egentlig generelt negativ til alt i livet, så kommer jeg sjelden godt ut av det. Og mingler det veldig mye med deg da. Nei, det er ikke så heldig da, kanskje. Nei, det er noe også. Da kan du passe litt bedre, altså vi kan fortsatt være gode venner, og ja. Du kan sitte her litt på benken, altså det vil si at jeg ringer deg ikke to ganger om dagen, og vi tar ikke den taco-kvelden sammen, men vi trenger jo ikke være sånn at vi trenger være uvenner for det, men akkurat Nei. For den perioden da, så har ikke du den rette energien som backer opp mitt mål da, ja. Med å komme videre. Veldig, veldig lurt. Og sånne type verktøy og virkemidler da, kan jo være godt å få litt hjelp til i perioder som man er nede. Og nå er det jo ikke akkurat lettest her i verden når man er langt nede å ta den kontakten hverken med venner eller familie eller kanskje heller noen psykolog eller noen andre, ikke sant? Altså det kan, fordi man er så langt nede at det steget er bare... Så jeg har jo et ønske og et håp om at noen, at vi liksom kanskje skal bli litt flinkere å kjenne på følelser. Ja. som grunnen til at jeg ler litt rundt her med følelser, er for at jeg har hørt at du har sagt at det er det som følerier, og det er så mye av det, liksom. Ja, og så er jeg veldig glad i følelser, for jeg tror jo at det å tørre å snakke om følelser gjør oss også sterkere. Ja. Men uansett, altså jeg håper at folk kan liksom kjenne litt lenger før de er langt ned i grøfta der. Ja, for, at det kanskje liksom, oi, nå kjenner jeg, og mange kjenner jo seg selv ganske godt da, så de vet jo at, ok, nå har jeg holdt på sånn og sånn og sånn, og sånn nå begynner jeg å bli sliten. Mm. Nå kjenner jeg noen kjennetegn her på at kanskje jeg får litt angst, kanskje jeg har litt uro, kanskje ikke jeg får sove om natta. Det er da du må ta det steget, det er da du må be om hjelp, og da er det kanskje verdt noen kroner også til og med. Ja. Fordi at du kan komme deg ut av det før du kommer langt ned. Ja, for når du er nede der, så er det ikke lett å gjøre noe som helst. Veldig vanskelig. Da kan det være problemer med å gå ut med søpla, liksom. Ja, veldig vanskelig. Og det er jo en av de tingene som jeg noen ganger har liksom skrevet noe om på Instagram, eller sånn, at ta de 3 minutter utenfor døra der bare, og se på hva den himmelen gjør med deg, eller kjenn etter hva det regndrøppa gjør med deg. Altså, det er faktisk så vanskelig at det er det man trenger hjelp til da, noen ganger, ikke sant? Mm. Ja, for det er jo når du er i slaget, så er det jo jævlig lett å løse problemer. Mm. Da flyter det godt. Ja, det er en høna eller egge der, så hvis du først har ramlet ned i den bøtta, ja. så er veien så utrolig mye lengre enn om du hadde liksom tatt det før. Da. Mm. Og så er det jo lov til, det har jeg sagt flere ganger i det siste, at det er jo lov til å være nede også. Mm. For vi er jo, apropos styggen på ryggen, så er vi liksom, nå skulle vi ikke ha gjort det, nå har vi, herregud, du er jo bare håpløs som sitter her i stolen og ikke får til noen ting. Men kanskje da, at man skal si, ok, nå har du en drittdag. Nå har du det jævlig dette her, og det er kanskje ikke så rart, fordi du opplevde det og det i går. Ja, kanskje snakk til deg selv som du snakker til en god venn da. Det er lov til å ha det litt dritt. Det er lov til å være nede en dag eller to og gi seg selv aksept på det. Mm. Fordi når man er god med seg selv, da,
når man er nede, tuller seg inn I teppet og lar seg selv få lov til å være litt grinete, så er det så mye lettere å komme seg opp igjen nå. For at man har vært litt snill med seg selv. Egenkjærlighet kalles det. Utfordringen på den jo på en måte hvor går grensa? For det på en måte, for det noe med å tillate seg å føle på det da. Ja. Føle seg trist eller nede eller altså. Men ofte da når du og føler på den, så det ikke så lett å se den grensa når, nå det nok. Nå har vi følt nok. Nå holder jeg, ikke sant? Ja. Nå må vi gå videre. Ja. Og dette ser vi på unga, ikke sant? Nå kan ramme og slå seg. Når det bra? Når holder det? Ok, nå har du hatt høl I kneet, men nå må dagen gå videre. Og der synes jeg unga veldig, veldig flinke. De kan på en måte kjenne smerte der og da, og så vi ferdige, og så dundrer vi på videre. Så går dagen videre, men der føler jeg at vi voksne noen ganger kan havne nede der, og så, det så fort gjort å bli diagnosen sin. Når du nevner unger da, så dem, ja, som du sier, de kommer liksom, de går lettere ut og inn. Det kan jo for eksempel sorg også jo et godt eksempel I forhold til barn, fordi de kan på en måte sørge, og så de plutselig litt annet sted igjen, ikke sant? Så de glad igjen litt, og så kjenner de på sorgen. Altså, så de går lettere ut og beveger seg lettere ut og inn av det da. Og der var jo vi en gang også. Ja, vi var det. For vi har jo vært barn vi også, ikke sant? Så det noe med at, vi avlærer noe på veien faktisk. Ja. Fordi det der jo en, ok, vi håndterer det sånn da når vi barn. Vi kan føle på det, vi kan føle på sorg, og så kan vi føle litt på glede. Og så når vi har blitt voksne, så har vi liksom, på et eller annet vis da, så har vi kommet dit at vi har blitt så opptatt av samfunnet. Det altså, det masse som gjør noe med oss her. Men så det noen forventninger, og det forventes at, når du i sorg, Da skal du virkelig... Det faen meg være lei deg, altså. Ja, da skal du være lei deg. Du kan ikke gå på fest 2 uker etter, eller... Ja, da du... Ja, ja så her skjer det noe på veien. Det falt inn I hodet mitt nå, når du ser på gamle filmer. Ja. Der skulle enkene gå kledd I svart så lenge etterpå, liksom. Ja. Altså, det forventet at du faen ikke går videre. Akkurat. Det ganske sykt. Det jo ganske spesielt, egentlig, at vi setter sånne, igjen da, til disse rammene som vi snakket om, vi lager sånne ting for hverandre. Ja. Og så, altså, der det jo kulturer, tradisjoner, det masse greier som følger på her, da. Og religion, ikke minst. Men vi begge vet jo det, at på en måte, la oss si, hvis vi hadde mistet noe som hadde vært nært nå, og så hadde det gått 2 måneder, så hadde vi vært ute på byen, vært på Peppes, spørt pizza og glist og koset oss. Tenk, fy faen for svin hun der. Hæ? Akkurat mistet mannen sin, og så bare nå sitter her og ler. Men det egentlig handler om jo at vi må, når du har en sorg, så det helt totalt avgjørende at når du får fri, når nesa over vann, så må du puste, ellers så kommer du ikke til å klare gjennom den sorgen. Hvis ikke du tillater deg de pausene der, så når du føler deg bra, så bare sug I all den lufta du har, ikke sant? Fordi du kommer til å få den på tygget at, om en dag, eller 2 eller 3, eller, altså. Men da det ikke akseptert å gå og le. Nei. Det utrolig at vi skal være så dømmende mot hverandre, egentlig. Jeg er litt naiv, da, August, så jeg ønsker når du sier det nå, at noen sitter liksom og sier det, så var jeg litt sånn, nei, jeg håper ikke folk sånn. Men så, da blir jo igjen tilbake til den der nettrollen på sosiale medier, da, så skjønner jeg jo at jo, det faktisk, vi faktisk ikke så snille med hverandre, vi tenker sånn om hverandre, vi setter hverandre i og det ikke så hyggelig egentlig, at vi liksom, men jeg ønsket, veldig at det ikke skulle være sånn, at ikke folk sier, hvis jeg I sorg da, eller hvis jeg har angst da, så ikke jeg en stakkar for det liksom, og ingen får lov til å mene noe om meg heller. Så det noe med at, vi skal være forsiktige med å dømme hverandre, det veldig mye mer bakom enn det vi vet. Og kanskje heller vi skal bry oss I stedet for å dømme. Det aller viktigste at vi lærer oss å bry oss om oss selv da. Ja. Det kanskje det du jobber mye med også. Det det jeg jobber mye med. På den der, for det jo på en måte, vi jo en utømmelig
fontene da, ja. Av positive tilbakemeldinger hvis du bare gidder å gi det om til deg ja. Selv. Ja, ja, ja. Helt klart. Hvorfor er det så kleint å si noe pent om deg selv? Ja. Jeg tror jo det handler mye om kulturer, ja da. At vi er tillært, liksom, det skal, vi skal ikke vise oss frem, vi skal ikke stikke oss ut. Det er liksom jantelov i Norge. Jeg har egentlig ikke, jeg føler ikke selv at jeg har vært sånn preget av det. Samtidig så har jeg sagt mange ganger nå til deg at jeg ikke har vært god nok. sånn at jeg har jo, er jo preget av det, men allikevel sånn i hverdagen min nå, og også til altså det å dele av meg, det å være litt rar, det å, jeg har turt det bestandig, og så får jeg litt mer sånn her, kan få sånn, herregud, hva sa jeg nå? Det var skikkelig teit. Sånn, jeg kan ha litt den styggen på ryggen etterpå. Men jeg kunne ønske at vi ikke, at vi kunne få lov til det. Jeg tror vi hadde hatt en gjeng med utrolig fine folk da, hvis vi hadde fått lov til å bare være den vi er. Kanskje liksom, og at vi hadde ikke begynt å dømme oss selv, da, for det er jo det vi gjør. Vi begynner å dømme oss selv tidlig. Fra noen begynner å kommentere, eller fra noen, fordi vi blir oppmerksom på når vi er små barn, at noen ser på oss. Ja. Og da, fra det vi blir oppmerksom på at noen ser på oss, og at vi får kommentarer på ulike ting, så begynner vi også å dømme oss selv. Ja. Og det er jo da, det er jo masse potensiale der i å kunne løfte små barn da, fra å, liksom på en måte å styrke dem og på en måte finne de gode tingene og skryte. Og også så igjen er det jo sikkert noen balanser der. Og da, ikke sant? Skryte for mye, så blir det ufordragelig. Ja. Men det å ikke igjen da, hvis jeg er meg, og du roser det, hvis jeg gjør noe kult, hvis jeg nå starter styrkemøte, som jeg har gjort, ja. Og du heier på meg, i stedet for å på en måte, ja, det der går nok, er det, sånn, det er ikke noen nok kunder til det, nei, hun er jo ikke psykolog, hun er jo bare spesialpedagog, altså. Men hvis du hadde gjort det motsatte da, oi, spennende. Kult, ikke sant? Hva er det egentlig? Hva driver du med? Skal du utvikle det noe mer? Altså, det handler hele tiden om teknikker, det, så, hva vi gir hverandre, hva vi har lyst til å høre om. Og jo mer jeg får ros, jo mer du spør meg om det, jo mer stolt blir jeg av det jeg holder på med, jo mer glad blir jeg, jo mer vil det utvikle seg. Og hvis vi fortsetter sånn som mennesker da, og støtte hverandre, backe opp hverandre, og være nysgjerrig på hverandre, og heie, så tror jeg vi vil utvikle en verden som er litt bedre, faktisk. Ja, uten tvil. Ja. Og vi alle vil jo egentlig være positive, men jeg tror noen ganger så tør vi ikke å være positive. Nei, for det er skummelt det, vet du. Da kan du vise, du på en måte blir jo litt sånn, ja, for hvis jeg skryter av deg, ja. Så viser jeg litt sårbarhet, på en eller annen måte, og det er litt rart. Ja, det er veldig rart. Ja, for jeg tror det, og spesielt vi gutta, så si pene ting til hverandre. Ja. Det er på en måte, om man på en måte putter seg selv lenger ned på randstigen, eller at vi kan ikke være av det, at jeg ser opp til deg, eller at jeg synes det er kult. Jeg tror det er vanskeligere for oss gutta, spesielt. Ja, men har det noe med litt sånn der, ja, men har det noe med der konkurranseinstinkt i også? Altså at vi skal være liksom bedre enn, eller at vi, altså du snakket litt om det før vi startet her i dag, men at liksom jeg må vise meg, jeg skal ikke vise sårbare, eller det er jo noe tillært her også, ikke sant? Altså jeg tenker du er mann, du skal være den store sterke, du har beskyttelsesinstinkt, altså vi, litt sånn, nå er jeg litt på, i dyreverden. Ja, det er det vi kommer fra. Ja, men det, og da når du, vi skryter av meg da, når du liksom legger deg litt sånn, ja, kan, jeg vet ikke, egentlig helt akkurat hva som er greia der, med hvorfor kan vi ikke heie på hverandre liksom? Det må være noe misunnelsesgreier også, tror jeg også. Jeg tror egentlig ikke at vi er så jævla misunnelige. Altså jeg tror vi lever på en måte i et sånn dyrehierarki, ja. Og så har vi alle plasser og roller der, og det er hele tiden i fri flyt. I bevegelse. Ja, i forhold til på en måte hva er jeg for mitt samfunn? Hvilken rolle har jeg? Altså, og det avgjør seg på en måte hvor godt lykkes jeg i min posisjon. Hvilken utputt, hvilken verdi har jeg for samfunnet? Det setter meg liksom i en rang. Ja. Og ved da å anerkjenne svakhet,
så dytter du deg litt ned i rang kanskje selv. Jeg vet, men jeg tror jo at når man anerkjenner den svakheten, da, hvis man kjenner på den sårbarheten, og hvis man tør å vise den, så tror jeg også at det ligger ganske mye styrke i det. Da. Jeg tror at hvis man da liksom, da faller man litt bakpå, ja, akkurat der og da, men så kanskje man liksom, og det kan hende du får en trøkk også faktisk, når du viser den sårbarheten. Men til syvende og sist da, så viser det seg kanskje at det er styrke i det, fordi at du finner noe, du innrømmer noe, og du på en måte kjenner på noe vanskelig, og så bare, og så når du har kjent på det, så henter du noen kapasiteter i den svakheten. Ja. Ja, jeg er helt enig. Ja. Men jeg tror, for det henger litt sånn, hvis det er noen som gjør noe da, som provoserer meg da. Ja. Eller si at det vekker noen følelser i meg. Ja. Det trenger ikke være noe sånn voldsomt. Det er bare at jeg føler, faen for jævla klom eller et eller annet. Så i sånn 9 av 10 tilfeller, så er det en side de viser der, som jeg vet smertelig vel, at jeg har selv, og prøver å undertrykke. Men så viser du den, og da prøvner at jeg føler så på det, for jeg har det egentlig i meg, og så jobber jeg med meg selv, eller at jeg ønsker ikke å vise den siden, på en eller annen måte, så blir det veldig følsomt, og så får jeg på en måte veldig klare meninger om deg da. Ja. Men egentlig så er det bare, hele grunnen kommer egentlig fra meg selv. Hadde jeg ikke hatt de sidene i meg, så hadde jeg antagelig ikke reagert på de sidene dine. Eller. Nei, og du har nok veldig rett i det, for vi speiler jo gjerne det vi har i oss selv i andre. Ja, ja. Og da i det jeg skal si noe positivt om deg, så kan det like gjerne handle om at jeg også har egentlig den siden i meg som kunne hatt kapasitet, eller talent, eller kunnskap til å gjøre det du gjør. Men jeg har ikke klart å hente frem det, og så ser jeg at du gjør det, så vet at jeg også burde ha vært litt bedre på min side. At du kunne ønske deg, liksom? Eller? Ja, ja, at jeg kanskje har det, at det du gjør, da, at jeg også kunne ønske meg, og oppnå det da, ja. Rive vekk fra A4-livet, starte et eget selskap, leve fritt eller et eller annet sånt, og anerkjenne at du gjør det, og gi deg ros for det, det blir samtidig litt straff med meg selv, for jeg vet at egentlig kunne jeg tenkt meg, men jeg har ikke tørt. Jeg har systemet rundt, har gjort at jeg har ikke tørt å brøte ut, jeg har ikke tørt å gå til fra systemet, og da blir det ekstra sårt å anerkjenne deg for det. Ja. Så i stedet for at sjalusi tror jeg kan være en misunnelse, tror jeg kan være ganske komplekst på det der. Ja, det er jeg helt enig i. Det er veldig komplekst. Og det å tørre å kjenne på den følelsen, det sitter også ganske langt inn. Altså, det å på en måte, det blir litt der å stoppe opp, som vi snakket om i sted, å stoppe opp når styggen på ryggen snakker til meg. Da stopper jeg opp, og så lytter jeg på hva den egentlig sa, og hva vil den med meg? Men det blir jo litt sånn med sjalusien, da, eller misunnelse, eller skam for den del. Altså, ja. Ok, der, jeg hører en stemme her som forteller meg noe. Hva er den for noe? Ja. Og så skal man liksom begynne å undersøke det. Dette er krevende saker, altså. Og så skal man også vite litt om følelser og sånn. Blant annet så har jeg opplevd selv at jeg har hatt veldig uro, veldig angst over lang tid, og så har jeg kjent, og så har det liksom roet seg litt ned, og så har jeg begynt å spørre meg selv, ikke sant? Altså, eller da kommer jo opp ting som jeg liksom har fått kjenne på den uroen litt, og så har det plutselig liksom gått opp et lys for meg og tenkt, oi, jeg kjenner jo på den angsten eller uroen fordi jeg på en måte er sint. Jeg har et sinne der, ja. Som jeg har undertrykt, og det har jeg undertrykt med en annen følelse som har lagt seg oppå. Og sånn holder vi jo på med vanskelige følelser, ikke sant? Blir en kjempesandwich i slutt. Ja, for du ser på hendene mine, jeg snakker med hendene. Og så lager jeg sandwich med hendene her, faktisk. Ja, men jeg tror at vi har mye å hente da, på å tørre å snakke litt mer om følelser, og tørre å by på den sårbarheten som du nå egentlig snakker om. Fordi at når vi tør det, så er det jo ikke så skummelt allikevel, sånn som jeg kan snakke med. Og det er også litt sånn, og det er nesten sånn, nå skulle jeg til å si noe som var veldig personlig, men jeg tør å gjøre det. Ja.
hvis jeg sier til mannen min at nå er jeg litt sjalu. Jeg kjenner at når du, og før når jeg snakket med mannen min om det, så kunne han bli sint på meg. Han synes ikke, det skulle vi ikke snakke om. Det er sånn, det, herregud, det er bare sånn. Han kjente sikkert også på en ubehagelig følelse rundt det, ikke sant? Men så har vi turt å snakke litt om det. Og jeg har sagt at når, hvis jeg sier det, så er det jo ikke fordi at jeg synes at jeg tror at du skal gjøre noe feil, eller det har ikke med det å gjøre, det har en følelse inni meg som gjør at jeg, en utrygghet som jeg sitter hos meg, som gjør at, når, og derfor så er det så viktig at når, du, når jeg sier det, så må du på, så er det så fint hvis du bare svarer meg på det, og hører på meg, og så kanskje bare hjelper meg og gjør meg litt tryggere i det. For jo mer du på en måte lytter til den følelsen min, og jo mer vi på en måte beveger oss gjennom den, og vi på en måte snakker med hverandre i det, så blir jo jeg tryggere og tryggere. Og så forsvinner jo den følelsen, for jeg har jo ikke, skjønner jo at jeg har jo ikke noen grunn til det. Altså, dette er jo på en måte eksempler på hvordan man kan jobbe med følelser da. Og jeg har jo måttet liksom gått kurs, eller gått fag, tatt utdanning på det for at jeg skulle skjønne det. Men sjalusi er jo bare en sånn bonanza av utrygghet. Det er jo det. Vet du det med, sånn som med eksfrua da? Nå, heldigvis vi var ikke plaget med sjalusi. Men jeg vet at hun er jo et menneske, hun ser ut, hun er på en eller annen måte. Og så har hun et idealkvinne, som hun liksom kunne tenkt seg vært litt høyere eller ditt eller da, et eller annet, ikke sant? Hvis jeg da sitter på, ute på en restaurant eller et eller annet, og så vier jeg ekstra oppmerksomhet nettopp til en kvinne som jeg vet hun kunne tenkt seg sett ut eller vært på, så vil jeg oppnå sjalusi veldig fort. Hadde jeg tatt samme oppmerksomheten til en dame som ikke kona mi hadde følt seg trua mot, så hadde det ikke vært noe sjalusi. Den følelsen kommer jo først når det er et eller annet. Altså, så jeg har klart å styre, for jeg har følt at jeg kjent henne ganske godt. Altså, jeg vet hvor hun vil føle seg veldig sårbar enn. Og så unngår jeg de situasjonene. Og så derav så har jeg ikke sjalusi. Men jeg kan ha en annen dame på fanget, hvis det, altså, jeg mener det er unødvendig i et forhold. Men, okay, la oss si, men som på en måte ikke. Jeg trenger jo ikke gjørs på å pushe og trykke på knappene hennes, men jeg kan på en måte sitte og ha en samtale med andre damer, sånn at jeg vet at hun ikke føler seg trua av, for det er en annen type personlighet, sånn at ikke hun føler seg underlegen mot, så går dette helt fint. Så det har jo en litt om at jeg må også velge litt der da. Jeg trenger jo ikke å gnide inn i trynet på. Nei, det er jo sant. Så på en måte hvis hun da på en måte sitter og prater liksom med en eller annen type eller et eller annet som ikke jeg føler meg trua fra helt, altså, det er ikke noe stress. Så går jeg og finner den, liksom, der Brad Pitt, en sånn super alfamann, og sitter og prater der. Noe som treffer meg veldig, eller om jeg føler meg veldig svak overfor at menn som har gjort det veldig, veldig bra business økonomessig, at han er en megasuksess der, og så sitter hun liksom og skåler og vier tida si der, så vil jeg føle sjalusi hvis det er, på en måte er min flaskehals da. Det er jo et godt bilde på det der, som du sa, at den har noe som ikke vi selv har, på en måte. Eller vi ser det da, på et vis. Også. Men da ser vi jo, det er jo mange ting vi da ikke ser med oss selv som er bra, ikke sant? Så det er litt sånn der. Det blir borte, ikke sant? Men det er jo en, det her er jo et veldig godt eksempel, tror jeg, på hva som er vanskelig for oss å innrømme og snakke om. Men når man snakker om det, så er det kanskje ikke så farlig allikevel, for vi alle har sånne type følelser, ikke sant? Ja, men derfor det er så vanskelig å snakke om det, er jo nettopp for at det er et sårt tema for meg i utgangspunktet. Akkurat den typen der, det er liksom frimerke, menneske jeg kunne tenkt meg vært. Og så skal jeg anerkjenne overfor kona mi attåt. I tillegg, liksom. At jeg liksom føler, ikke sant? Og da blir det at du flasker det opp og bygger det opp, ikke sant? Så hadde det ikke vært for at det var det perfekte frimerket, så hadde jeg kunne sagt det, dette synes jeg var kjipt, liksom, la være at er du snill. Dette følte jeg på. Men på grunn av at liksom, han er akkurat det jeg kunne tenkt meg vært, så vil jeg ikke innrømme det. Liksom, så sitter han så langt inne. Da bryter jeg ned meg selv litt, også, for da anerkjenner jeg at han er bedre enn meg på en eller annen måte, og så skal jeg liksom prøve å la... Men ikke sant, det er jo da det også er så enormt viktig at den som du snakker med, da, klarer å møte deg på en god måte. For hvis du da, ikke sant, får en sånn, hvis du da åpner deg da, sånn som jeg gjør til deg, altså, ikke sant, med personlige historier, hvis du da bare får, nei,
herregud, som noen av oss gjør, vi er ikke perfekte mennesker, så dette kommer vi til å gjøre mange ganger igjen sikkert, og svare noen feil eller sånn. Men og det er så viktig når man da byr på de personlige følelsene som vonde eller vanskelige eller sårbare, at man da møter det andre mennesket med en respekt da, og en anerkjennelse av følelsen, og for at da kan man jo tørre å snakke om det. Da, når man har snakket om det, så kjenner man at, sånn som du sier nå, ja, han var så, det var han jeg egentlig, det var så bra, liksom. Det er han jeg er litt misunnelig på. Og så kan jo du da få bekreftet at, ja, men er du, nei, han er hverken kjekk, eller, gud, det er en business som er mislykket. Du er jo veldig mye, jeg elsker jo deg fordi du er den du er, fordi du har den omsorgsfullheten, altså, ikke sant? Altså, så får du er, når du tør da, å by på disse sårbare følelsene, så er det jo i stor grad sånn at vi blir møtt med at du, det er deg jeg vil ha, altså det er du som er bra. Men det krever jo litt fra begge parter, for det er, det er jo ikke verre enn at på en måte at når vi kommer inn i det middelaget, at det er liksom, også hvis det er mye nye mennesker, som da kona mi da ikke vet hvem er, eller litt, at jeg presenterer, her er kona mi, ja, vi har vært gift så lenge, hun var som, jeg falt pladask, altså hvis jeg bare etablerer situasjonen der, så tar jeg bort veldig mye frykt og usikkerhet, for da har jo etablert hun i herrekrig, altså folk, her, han er mannen min, han har sagt fra her nå, for hvis du ser voksne folk som sitter og kysser hverandre på fest, holder hånd og sånn, det er jo tidenes usikkerhet, altså det er jo sånn sjalusibonanza, at du skal sitte og stikke tunga inn i munnen på hverandre, sammen med andre voksne mennesker, for å bare, altså, vi er jo på hundeverden, da kunne liksom, det er nesten så bikkjen står og pisser opp etter tre, ikke sant, markerer, her er kona mi, liksom, jeg holder hun i hånda hele tiden, ja, altså, ikke sant, kom faen ikke å se på hun. Det er jo bare usikkerhet, det har ikke noe med kjærlighet å gjøre. Nei, og det er. For kjærlighet, det er jo på en måte, det er en trygghet du har mellom partneren din, på en eller annen måte. Du har jo ikke behov for å stå ut på torget her, og kysse. Når du snakker om det, så ser jo jeg for meg på videregående, når de sto opp etter veggene i gangene, og klina liksom, ikke sant? Ja, det er bare usikkerhet. Ja. For jeg skal jo liksom ikke drive og kysse på dama mi ute på en restaurant. Midt i et selskap, på en måte. Nei, for da har jeg et markeringsbehov. Ja. For kjærligheten, vi elsker hverandre ikke hardere enn at vi kan vente til vi kommer hjem. Ja, men så skal du, nå provoserer du meg litt, da, fordi jeg tenker at det er jo... Er det sånn der som går og holder hånden av, dere plager gubben min og sånn? Ja, det kan jeg. Nei. Gjøre sånn måten, stakker. Ja, men det er jo også å vise sårbarhet, tenker jeg. Fordi at jeg kan selvfølgelig ønske å vise han min kjærlighet, og jeg synes at det er hyggelig grei. Og jeg har vært litt sånn bestandig at jeg synes at for eksempel når vi drar fra hverandre ut av huset, Så, nå er jo ikke det foran andre på fest. Nei, det er liksom. To forskjellige ting. Ja, det er to forskjellige ting. Men jeg har alltid vært sånn at jeg er glad i at vi kan på en måte si ha det på en ordentlig måte, og kanskje gi hverandre en klem eller en nuss eller hva det måtte være. Folkskikk, det. Ja, og så selskapsforbindelser da, hvis man liksom skal, jeg synes det er morsomt at vi snakker om dette, men så kan jo jeg synes det er hyggelig at jeg liksom kan gi han et kjærtegn, eller du trenger ikke å, jeg sitter jo ikke og nykliner, det er jo ikke det jeg snakker om, men det er jo at jeg på en måte kan vise at jeg er glad i han, og overfor andre, jeg føler ikke at det er et markeringsbehov, jeg tenker at, jeg ser på det som pissing på tre. Hva faen, det er voksne mennesker, for helvete må kunne gå ut uten å... Hva er det jeg for noe? Ja, men det er jo igjen da... Det er greit med klemme og sånt, men, det liksom, men hvor går den grensa da? Hæ? Ja, nei, si det. Ja, men grensa, det er jo forskjell på å stå nykline, og på en måte å gi hverandre et kjærtegn på, liksom ta og klappe på kinnet, eller noen ganger så har man jo et sånn åpent forhold med venner, der man på en måte kan sitte og... Altså man ler av hverandre og på en måte kan skrive og si litt sånn dumme ting om hverandre, altså sånn tulle med hverandre, og så kanskje man liksom, du, sorry Mac, men du, det var bare hyggelig, morsomt. Det er fair. Jeg ler med deg liksom, jeg synes jo det er litt det samme da. Ja. Nei, jeg føler at det er liksom, altså, at da er det fryktelig, at egentlig så er vi ikke så trygge på hverandre da. Ja. Nei, men da er vi nok forskjellige, for jeg tenker at det er å også tørre å vise min sårbarhet da, at jeg kan
kan liksom gi han et kjærtegn eller liksom tenke at åh, du, åh, jeg så stolt av deg, jeg. Du mannen min liksom. Ja. Det litt den kanskje. Altså, jeg, jo, det jo forstått fair da. Ja, at det kanskje heller liksom også, du, vi snakket om det at jeg har ikke vært så flau for å vise at jeg en litt annerledes dame eller, og det kanskje en del av det, at jeg kan liksom være litt sånn, yay, han her så skjønner meg min, og jeg stolt av han, og jeg så, han en bra greie for meg liksom. Ja. Og at det liksom det å tørre å være litt amerikansk da, vise seg frem litt og være litt kul. Ja. Nei, altså jeg bare lurer på sånn, folk går og holder hånden og går tur og sånne ting, og så bare, faen, tiden vårt er behagelig, altså det er greit, jeg gjør det på, jeg gjør det på datteren min på 80, men da har vi en trygghet å gjøre, ikke sant? Ja, ja. Ja. Så du er, trenger ikke å vise, du trenger ikke, tenk om kona di synes at det romantisk da. Ja, og da er det krise for meg også. Så det ikke noe romantikk der I gården, liksom? Nei, I hvert fall ikke ut på gata, liksom. Det får jeg måte på. Så. Vi nok forskjellige der, og jeg tror også ikke, ja, gudskjelov, og kvinner og menn forskjellige der, og vi har forskjellige forventninger, apropos det vi tenker og tror. Da. Jeg har jo sett på Dirty Dancing I min ungdom, og ja, vil jo gjerne ha litt sånn Patrick Swayze style over ting. Det skal være litt svag over det. Ja. Så, men det klart, det har jo to sider, for det har jo sånn, det har jo liksom, la oss si, hvis jeg har en kone, så kanskje gi av den da, at du holder I hånda I en periode. Ja. Så kanskje det med å gjøre at det ikke blir sjalu. At ja, altså, ja så, for eksempel. Så det går jo begge veier. Ja, det gjør det. Selv om det helvete ubehagelig. Da du liksom litt langt utenfor komfortzonen av de I hvert fall. Ja, jeg tenker at kjærlighet, og hvis du, når du I et forhold, da, mm-hmm. kjærlighet og følelse, det egentlig en litt sånn privat ting. Ja. Ja, det liksom noe som mellom deg og partneren, en mer sånn, det ja, en mer familiær ting på en måte. Ok. Å nei, ja, og det så fint at du sier det, for vi så forskjellige, ja. og det bra at vi forskjellige. Ja, ja. Og jeg tenker at jeg synes det jo litt, liksom litt tilbake til det der med å bry seg om andre, at jeg tror vi trenger en verden som fylt av litt mer kjærlighet, og at vi tør å vise det også, da. At det, kan, det også en energi som smitter, da. Mhm. Hvis jeg gir en klem, eller hvis jeg, uansett til hvem, jeg holdt på å gjøre det nede her, når jeg møtte deg I sted, faktisk, men du var så kjapp med hånda, så tenkte jeg, ok, han ikke på klem. Ja, det hadde gått bra. Altså, det hadde blitt, gått bra. Ja, jeg mer øvd på det nå om dagen. Ja, okay. Altså, ikke så, men ja. Tidligere så hadde jeg nok følt liksom at da passer jeg over en sånn intim-zoom. Ja. Men nå har jeg ikke noe problem med det. Nei, og så tenker jeg at man skal respektere det, og det var derfor jeg tok hånden av det, ikke sant? Jeg skal ikke, da kaster jeg meg ikke rundt halsen din også. også men jeg jo glad I at vi kan, jeg jo også et menneske som som kan ta på andre mennesker, og synes at det liksom, det måten jeg kanskje viser mitt kjærlighetsspråk på da. Ja, men da har jo du på allerede, tok du en konklusjon nede, og du føler jo på det. Hvor går det? Så neste gang vi møtes, kan det kanskje være mer normalt. Ja. Men hadde du vært en mann, så hadde du hadde blåst over intensjonen med. Ja. Ja, da hadde du synes det ble ubehagelig. For det jo noen menn nå. Så, som kan være gi litt for mange klemmer. Nei, altså, og det igjen kult. Du kan se motorsykkelgjenga. Ja. De holder sånn, så du rundt, og så du sånn blåklem, liksom. Ja. Da skal jeg ut, liksom. Ja. Da tenker jeg, ok, hva dette for noe? Ja. Men ikke det fint? Og det litt rart, for det jo egentlig et røft miljø. Ja. Det sånn skinnvester og ja, så store sykler, det sånn der, og så dem, så dem jo gode på det da. Ja. Og vise følelser. Ja. Og så tenker jeg at hva det som gjør at du da ser dem som en gjeng? For det litt sånn også interessant. Hva det som, ikke sant, hva det som samme som på et fotballag da, så gir man jo også hverandre en eller annen form for, jøy, det jo sånn megasvære klemmer, for å si sånn, ja, gruppeklemmer på en måte, ja. Men også det, både det å liksom være den der bro-greia som du sier da, med klemming sånn, og det både inkluderende, men det kan også være ekskluderende. Hvis man ikke man skal, må følge med på rundt deg. Nå svevde jeg ut på et helt annet tema, men jeg bare... Ja, men det handler om der, tror jeg, handler om respekt. At man viser respekt på den måten. Ja.
Og det er mer respekt enn kjærlighet eller følelser det er å snakke om der. Tror jeg også det er en sånn der, ok, vi står nær. Ja. Så. Ja, ja. Men den viser jo også, det er også en måte å vise andre på at vi har hverandre. Ja, vi bryr oss. Så det er litt, ok, da er vi liksom kanskje litt tilbake til det der med trygghet, utrygghet da. Ja. Ja. For det er ganske interessant, fordi i forhold til den motorsykkelgjengen da, ja, har de noe behov for å vise at de, ja, dette er oss. Ja, ja. Altså, ikke sant? Så det blir litt interessant. Mm. Jeg har tenkt på det, for det er sånn der, i de gangstergreiene så skal, ja, det være liksom en sånn der, så har du italienere, eller hva faen er det sånn, ja, de kysser hverandre, ja, på kinhetspennere. Ja, ja. Eller er det ikke det? Jo. Det var litt sånn spesielt. Franskmenn også, kanskje. Franskmenn også, ja. Ja. Der, da, det har jeg opplevd, og da ble jeg helt satt ut. Ja. Altså, hva faen var det som skjedde her egentlig? Men koronapandemien har egentlig vært veldig bra for deg, sånn... Ja. Ja, men, på sånn fysisk nærhet. Nei, håndshake og sånn. Altså, jeg har ikke noen problem med fysisk nærhet, men jeg føler at det er på en måte mer sånn intern sak. Ja. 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 Men jeg tror at det vi snakker om er våre intime zoner, det at vi er forskjellige, det at vi, og ikke minst respekt. Fordi jeg tenker at det, og at vi skal kjenne på det. Det er jo ikke sånn at jeg skal gå, selv om jeg liker å gi folk en klem, så ja, tross alt da, så skal jeg jo respektere at andre kanskje ikke er helt der med det samme, liksom. Altså, mm. Så når jeg nå, jeg er som sagt et fysisk menneske og liker å klemme folk, men når jeg nå for eksempel har kunder, mm, eller for eksempel jobber som miljøterapeut, så spør jeg alltid, mm, tar du imot en klem, eller? Mm. Og da respekterer jeg at nei. Ja, ja, ja. Og, det er jo faen ikke lett å si nei da. Jo. Hva skal jeg føle meg da? Du, dette er faen meg, dette er sånn submission. Hvis jeg tar på det og klemmer, eller så bare, nei, det gjør jeg ikke. Det var veldig også, ledende spørsmål. Ja, hvordan energi er det vi skal ha i podden her da? Så vi begynner bare, nei, ta faen ikke klem fra deg også. Hæ? Å, Gud, så bra. Det må være litt sånn gradvis, tror jeg. For jeg kan, hvis jeg møter en kamerat eller en eller annen jeg ser opp, altså, handshake, og så kan, mm, kan jeg holde på bak på albuen samtidig. Ja. Sånn. Hallo, okay, og så et eller annet. Da, det er en tilnærming, ja, som er innenfor, og da viser, ja, jeg liksom litt ekstra respekt, ja, i stedet for bare en handshake. Ja, ja, ja. Veldig bra. Vet du, vi snakker om å hilse på ulike måter. Vi snakker om intimsoner, vi snakker om mye her nå. Ja, ja, du har jo kulturer som neier også, ikke, ja, sant? Ja, ja, ja. Og tilbake til litt sånn hei da, mm, og den der energien det gir. Så har jeg blant annet sett noen rektorer, mm, som står i døra og hilser på alle elevene om morgenen. Sunt. Ja, det tror jeg. Jeg, mm, tror det er at eleven føler seg viktig. Mm. Sjefen, vet du, står og hilser på meg om morgenen, storsjefen. Og så har jeg sett noen klasseledere, altså kontaktlærere for eksempel, eller det går jo en sånn YouTube-videogreie også, med sånn handshakes, stemmer, vet du, ja, på fem. Stemmer, ja, noen som velger. Ja, og det også synes jeg er så utrolig hyggelig, og da blir det også litt sånn, da blir det en helt annen, og noen da, ser du noen barn velger, en klem. Ja, ikke sant? Og noen velger ikke det. Så det du sier er at vi er forskjellige? Ja. Hæ? Og det er jo greia... Forkastelig. Ja, forkastelig og veldig fantastisk. Ja. Og gudslov er vi unike, spesielle mennesker alle sammen. Mm. Og det er også en del av mitt styrkemøte. Jeg vet at du spurte meg når vi snakket sammen på telefon, mm, selv om vi ikke har forberedt oss, for det fikk jo ikke jeg lov til. Ja, altså, jeg blir jo superspent. Norrkåten er kokos, det bare flyter. Ja, men du spurte meg på telefonen hvilken gruppe jeg liksom hadde siktet meg inn på. Ja. Og da svarte jeg deg at, vet du, ja, jeg hører at man snakker om det i markedsføring og sånn, at, mm, og du må liksom finne den gruppa, det må liksom være damer fra 35 til 55, liksom, eller altså... Men så tenker jeg, søren heller, jeg har jobbet med alle typer brukergrupper, hvis man skal kalle det, eller alle typer mennesker. Jeg har jobbet med folk som har bodd på institusjon. Jeg har jobbet på Sanderud, jeg har jobbet i boliger, jeg har jobbet på skole i mange år. Der har jeg da selvfølgelig jobbet med alle typer mennesker. Mm. Jeg jobber med foreldre, jeg har jobbet med enkeltindivider, ungdommer og voksne. Jeg har jobbet med å coache i store grupper. Så jeg har ikke så lyst til det. Jeg har ikke så lyst til å si at nei, jeg tar ikke imot en ungdom på 14 år, fordi jeg skal bare ha damer på 35, liksom. Altså, men jeg tror med grupper så tror jeg liksom, for det har jeg sett sånn, jeg har jo benyttet meg masse motivatorer selv, mye, ja, på YouTube og sånne ting, ikke sant? Ja. Og det har vært med gjennom i livet mitt på forskjellige måter, og vært veldig, veldig bra. Mm.
Men noen vi er, si at jeg er på den hylla her nå da, ja. Så kan type Tony Robbins gjøre en veldig, veldig stor forskjell for meg. Ja. Men da, hvis jeg er på en annen hylle, mm. der jeg fighter om eksistensgrunnlaget mitt, ja. Altså jeg er veldig langt nede, ja. Eller ut, kall hva han vil, veldig følsom rundt dette der, så blir Tony Robbins overveldende for meg. Mm. Altså det blir bare... Glem det. Ja. For han skal ha deg til å løpe 100 kilometer. Ja. Altså, så, men du tar det ikke inn. Du tar det ikke inn på det tidspunktet du er da. Liksom. Ja, og det er det jeg føler som skiller liksom, de gode motivatorene. At de på en måte... At de, la oss si som du er, at du gir det rett verktøy. Mm. Til, da er vi litt vekk fra det firkantet systemet, ja. Men da gir du meg også, okay, hvis du føler at nå er jeg oppe og nikker såpass mye, men jeg skulle ha postet litt mer, jeg skulle ha gjort litt mer, ja. Så kan du gi meg verktøy for å jobbe videre der, men hadde jeg vært lengre nede og ikke kommet altså. Og noe av det du snakker om der handler jo om det unike mennesket og det å kjenne hvor et menneske er hen, ja. Og der kanskje for å liksom reklamere litt for meg selv, eller være litt amerikansk, som jeg sa i sted, så skryter litt av meg selv. Jeg tror faktisk at jeg er ganske god på den der, å kjenne den energien. Og da begynner vi å snakke litt sånn som hun, som meg, som jeg nå nettopp har blitt kjent med, en fantastisk dame som heter Gro, som driver med eteriske oljer. Ja. Som hun sier litt sånn, da driver med litt sånn vishi-oshi. Ja. For det er litt sånn universet og litt sånn man tror. Men jeg tror at jeg er god på å kjenne etter hva du har i deg, fordi jeg kjenner det litt inn i kroppen min. Og om det da er wishy-washy eller universet, eller det har ikke jeg drevet og forsket så veldig mye på, jeg bare kjenner og vet at jeg har den egenskapen, og den egenskapen er utrolig viktig for meg å bruke, fordi jeg vet at den hjelper andre. Og da kjenner jeg jo om du trenger den greia for det angstanfallet, eller om du trenger den motivation-talken for å komme deg videre på den triathlonet, ikke sant? Ja, ja. Altså, ja for sånn så, eritreiske oljer da. Jeg vet. Eteriske oljer. Eteriske, ja. Ja. Jeg har skjønt grunnprinsippet, altså jeg skjønner hva det dreier seg om. Ja. Men det er en sånn typisk ting. Hvis du går inn i et hjem, og så serverer du den kosten der, så er det hugga-bugga. Ja, vishy-woshy. Ja, da er det, da er det veldig høyt svevende. Ja. Så der må det jo være, men det er ikke en tvil i kroppen min om at det fungerer, og at folk har utbytte. Så det, for min del så er det hevet over enhver tvil. Ja. Men da skal du på en måte få meg til å prøve noe olje eller noe, så må jeg være på det blad i livet der jeg har tatt noe, og så satt meg inn i det. Ja. Nemlig, og jeg tenker at jeg har nå kunder som er helt anti, som tenker at nei, en olje vil ikke funke på meg. Det har jeg. Og så har jeg kunder som har kjent at, wow, som bare liksom har, dette funker for meg. Jeg har gjort det noen ganger, og jeg kjenner at jeg har blitt roligere, jeg har fått mindre angst. Og det her også handler om metoder og hva vi tror på. Fordi at det kan være at den metoden som funker på det mennesket som ikke tror på eteriske oljer, er kanskje noe helt, kanskje den har mye mer nytte av å skrive, finne sine verdier, jobbe kognitivt, altså lese bøker, få noen sånne type tips, ikke sant? Det kan funke. Mens den som da tar imot kanskje noen tips rundt eteriske oljer og gjør noen øvelser, det er jo ikke bare oljene, altså det er noe man sier, man gjør, ikke sant? Som er liksom, den er håndfast med, det er en fysisk ting jeg faktisk kan gjøre, jeg kjenner det, jeg lukter det. Det går rett, for det er også veldig bra med eteriske oljer da, at det på en måte går jo rett til luktesansen vår, følelsesansen vår. Så det går ikke opp om kontrollhjernen, vet du. Det går bypasser. Ja, sånn at det kan gi en veldig sånn... Du kan jo si at en person som har opplevd brann, da, kan få nesten vekk av det traumet igjen når man bare kjenner en røyklukt, ikke sant? Ja. Uten at det er opp om kontrollsenteret, du bare får den retselen, ikke sant? Og eterisk olje kan jo på en måte hjelpe deg å omprogrammere litt, eller liksom, for det også kan gi gode følelser. Da, du kan, og så bruker du selvfølgelig også tankene og ordene sammen med denne lukta, ikke sant? Kan det være en metafor der som folk forstår?
ja. Som er veldig enkel, er jo på en måte, i hvert fall av dem som drikker kaffe, altså lukta av kaffen om morgenen, ja. Og en varm kopp kaffe om morgenen, ja. Det gjør at du får en energibust. Det blir en annen dag, hvis jeg får starte morgenen. Kjenner du lukter litt, ja. At traktoren står og pupler og går, og du kjenner lukta, og så får du varm kaffe, og så får jeg koffa inne. Ja. Altså, hvorfor skal ikke en olje funke da, hvis en kopp kaffe funker? Ja. Altså, ting påvirker oss, om vi vil eller ikke. Absolutt. Det er et veldig godt eksempel, og kaffe om morgenen må vi ha. Ja, ellers er det en dårlig start på dagen. Ja. Ja. Hadde jeg skulle sitte her nå i hele podden, og så skulle jeg ikke ha hatt en kopp kaffe, så hadde jeg antageligvis, om jeg har gjort det eller ikke fysisk, det vet jeg ikke, men jeg hadde kanskje følt meg mindre energisk. Da. Ja. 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 For jeg forbinder det med at jeg blir litt mer klar. Du får en god følelse. Ja. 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 Og følelsen er nok like effektiv som koffeinet. Ja. Og det er også en greie som jeg driver og prøver å hjelpe folk litt med i styrkemøtet. Da. Å finne hva som gir deg god følelse. Mm. Sånn at hvis du har det jævlig dårlig i en periode, så er det jo om å gjøre å hente opp igjen det, og gjøre det litt oftere, ikke sant? Ja. Hva er det som gir deg en god følelse om morgenen? Jo, kaffekoppen. Og kjenn på det. Det er de øyeblikkene igjen, da. Definisjonsøyeblikket er sånn, kjenn etter. Hva er det noe annet som gir deg en god følelse? For meg så er det å gå tur. Altså gå tur med bikkja. Ja. Og klemme et tre av alle ting. Ja. Så, og det gir liksom, åh gud, nå fikk jeg roa til å ta den tida i den gåturen. Ja. Og det kan også være til noen andre. Ja. Hva er det som gir? Og det er egenkjærlighet. Da gir du deg selv masse gaver, ikke sant? Masse fine øyeblikk i løpet av en dag. Kjempestart på dagen. Ja. Så ja, dette er, jeg elsker jo å snakke om egentlig det meste. Ja. Da har du kommet til rett sted. Ja, det skjønner jeg. Men det er gøy, ja. Mm. Men du hadde, er det noen, du har gjort litt, du hadde noen punkter du ønsket å gå inn. Er det noe du har følt vi har blåst forbi? Nei, jeg har faktisk vært innom de punktene jeg har skrevet opp. Og så, godt utgangspunkt? Ja, det er godt utgangspunkt. Ja. Og så, men, ja. Styrkemøte. Mm. Alt nå, hva er det, hvordan funker det? Ja. Forklar. Det er litt sånn, vi har snakket om tilfelligheter og verden blir til mens den går. På en måte så er det litt sånn fortsatt. Ja. For jeg startet 12. mai. Utgangspunktet mitt var å hjelpe folk som kanskje strever med ulike ting, eller som har litt tungt i hverdagen sin. Ja. Ja. Der er jeg fortsatt. Noen kommer til meg fysisk. Jeg har et rom oppe i Øvre Vang, som er i uthuset mitt, som er innredet til et slags samtaleterapirom. Mm. Eller vi kan møtes digitalt. Via Teams har jeg brukt nå. Mm. Noen har klart seg helt fint med bare et par timer. Altså bare litt sånn, sånn, som, ja, sånn som du og jeg snakket om, men kanskje liksom litt mer systematisk. Ja. Og så har noen kjent at de trenger mer timer. Og da har det liksom vært litt sånn, kanskje, altså, ja, der man virkelig, der kanskje man har strevet over litt tid da, med angst, eller man er deprimert, rett og slett, eller som man trenger liksom litt mer å se frem til, og ha en systematisk, altså når man skal endre på tanker, når man skal endre på vaner, så tar det ofte litt tid, og hvis man har hatt en vane i 10 år, så tar det mer enn ett styrkemøte til for å endre på det. Og da, man må jobbe. Det er litt sånn magisk etter når du har en samtale med et menneske du ikke er tilknyttet i hverdagen, da, og du på en måte går det skritt at du åpner deg, så har du på en måte du får en egen evne til å speile meg på en måte som ikke folk rundt meg har, som har følelser og på en måte har puttet meg i en bås eller dømmer meg på positive og negative måter. Så kan du på en måte med det der falkeblikket komme og si at ja, men du er jo ikke, så her har vi jo dette. Dette er jo en gjenganger. Ja. Hvorfor gjør du sånn? Hva føler du da? Så, det er vanvittig kraftfullt å få et menneske fra utsida som sitter og lytter til deg en halvtime eller time, og så kan se, ja, men her ser jeg jo et eller annet. Ja, og jeg er helt enig. Jeg har benyttet meg både coacher og psykologer og ulike terapeuter selv, så jeg har akkurat samme følelsen som deg, at jeg har veldig nytte av å komme til noen andre som ikke kjenner meg fra før av. Når det gjelder styrkemøte, og når det gjelder meg om den terapien jeg driver, så er utgangspunktet mitt alltid at det menneske som sitter foran meg er fylt av masse
digg, masse kraftfullt, masse stort hjerte, masse, ikke sant? Jeg har alt, for jeg vet det, sånn mennesker. Mennesker har så masse, masse herlig i seg. Og det alltid utgangspunktet mitt. Ja. Det betyr at når folk kjenner meg sånn, og begynner å kjenne meg sånn, så føler de seg veldig trygg der. Og så kan de dele ganske mye av masse rart som vi også har snakket om i dag. Følelser og skamfølelser og sårbarheter og alt sånn. Og så kan vi begynne å sortere og rydde. For eksempel hvis noen strever med lav selvfølelse, så kan det være liksom, ok, den står i midten her den. Den skal vi jobbe med. Ja. Og så er det viktig for meg at den personen lager det kartet selv. Det er ikke jeg som skal lage det. Det er ikke jeg som skal fortelle deg at du sliter med lav følelse. Det er helt lav selvfølelse. Det er helt feil. Jeg vil at du skal. Så jeg kan gi noen tips og veiledning på når folk har snakket med meg en stund. Så kan jeg liksom tenke, ok, hvis vi har et slags kart som jeg kan liksom hjelpe til med, det er helt tomt for så vidt. Altså, så det er liksom da opp til den selv. Og så kan den si at jeg har lav selvfølelse. Og så kan det være, nei, familien, hva er det som liksom er hovedgreia til den lave selvfølelsen? Jo, nei, kanskje er det liksom barndom, familie, eller det kan være jobb som trigger forskjellig. Det kan være følelser. Ulike følelser som jeg har, som trigger den lave selvfølelsen. Altså, så begynner vi sånn, å kartlegge. Og så begynner vi å finne utenfor der, vet du. Så finner vi sånne egenkjærlighet-ting. Ja. Så hvis du, for din greie da, er å kanskje liksom hvis du har en, hva skal jeg si, hvis du er deprimert. Ja. Og så vet du da, for du har fortalt meg at for 3 år siden, så hadde du stor glede av, og du savner det egentlig veldig, å male. Og så begynner vi kanskje litt sånn, ok, har vi den maletingen? Er det, kan du liksom hente opp igjen den utenfor det med familie? Er det noe, hvor kan vi liksom plukke den opp igjen? Er det noe du kan ta inn igjen? Og så begynner vi, og så er vi liksom i gang, ikke sant? Med å liksom hente opp ting som er bra for deg, som kan styrke inn i det som er dårlig for deg, for å si det sånn. Ja. Altså, så vi liksom rydder i det dårlige, og vi rydder litt i det gode. Ja. Og så jobber vi oss gjennom det her. Og så er det jo også, og så er det, også har jeg masse andre øvelser og greier, ikke sant? Som man kanskje kan få, både som jeg snakket om i sted, fysiske øvelser, det å stå i maktpositur om morgenen, og vise seg selv som kongen i speilet, og si til seg selv at, filleren, du er digg. Ja. Du er en bra person. Det gir både liksom en boost, og det gir, gjør man det mange nok ganger, så begynner man å tro på det, vet du. Ja, det funker det. Så, husker du Napoleon, vet du? Ja, nemlig. Han satt på en øye hest, og så hevet han opp. Ja. Har du sett den posturen hans? Ja, det er... Ja, den er ganske spesiell. Og den merker du hvis du steller deg en sånn posturen og snakker til folk, så får du en annen aura med en gang. Jeg lærte om forskningen til Amy Cuddy når jeg jobbet imot. Og det går på det her med lavmaktpositur, altså den her, der man sitter sånn sammensunken, eller der man setter seg opp og sprer vingene sine. Jeg ser for meg en tiur da, som driver og skal fri, for å si det sånn. Ja. Og da er det jo, der er det jo forskningsdokumentert at man liksom, gjør man det, det kan man holde med 2 minutter før man går inn i et intervju for eksempel, så gjør man det bedre i, i det intervjuet. Så hvor mye sånne små tips og triks da i hverdagen kan hjelpe deg når du kanskje ikke har energi, kanskje ikke er der at du klarer det selv. Så der er styrkemøtet, og jeg ønsker å være litt fleksibel på metoder og sånn, fordi jeg tror jeg har masse. Og så er det ikke minst så tror jeg at magien skapes i relasjonen. Så klart, uten tvil. Den der styrkepositur, og tenker jeg, det er litt interessant for det. Bare sånn som skøy, eller altså, jeg har gjort det bare for å prøve. Men det kan være sånn, en sånn familiært, hvis det er en diskusjon, krangel, altså at det driver og brygger seg opp til en litt sånn overhoppet av diskusjon. Så bare for skøy, så har jeg satt meg ned på huk. Og så sitter jeg helt på huk, helt på kroken med det, og ser opp. Så avveter du hele. Altså du fjerner aggresjonen. Jeg tror kanskje folk begynner å lese det, for å si det sånn. Nei, men altså, det er helt enormt. Ja. Altså, hvor lett er det for deg
å stå og kjefte på meg hvis jeg sitter på huk. Når du bare er en liten en, liksom. Ja, jeg bare setter meg ned på huk og ser opp på det. Ja. Så tar jeg bort hele aggresjonen din. Du har ikke noe å kampe mot. Nei. I stedet for at jeg steller meg tilbake og løfter skuldra bak og møter, konfronterer det. Ja. Men da gjøre seg liten, sette seg ned i en stol, folde hendene og sitte liten. Så da skal det liksom en psykopat til for å fortsette å kjefte denne. Ja. Ja. Og det funker i løpet av 2-3 sekunder, så bare avmeter du hele situasjonen. Det er helt sjukt. Det er nok veldig, veldig mye det, og veldig mye i disse, hvordan vi har kroppsholdningen vår er, rett og slett. Ja. Så, ja. Mm. Spennende. Spennende. Så, men at kroppsholdning og at det har vanvittig mye å si på hvordan dagen er, det er ikke noe tvil. Jeg måtte teste ut det veldig på meg selv når jeg jobbet som regionleder imot, for jeg var ikke den som syntes det var kulest å snakke foran alle, for å si det sånn, og ha foredrag for 20 eller 40 eller 200, som jeg faktisk også da hadde. Ja. Og da gjorde jeg en sånn greie. Jeg gikk på do og sto med hendene opp og snakket til meg selv i speilet og så på meg selv med hendene opp, og det ble jeg egentlig litt sånn fake it till you become it, faktisk. Ja, fordi at jeg har jo turt mer og mer, du er langt utenfor komfortzonen, gjør masse sprø greier, i hvert fall som jeg synes var sprøtt da, og så blir du tryggere og tryggere og tryggere i det, blant annet fordi du gjør sånne greier som det der. Mm. Og så til slutt så har du jo blitt sånn. Kult. Ja, du får en utstråling. Ja. Du får en utstråling på det. Det er ganske kult. Det er kult. Hvor finner folk den? Instagram, nettsider? Ja, Instagram har jeg jo. Ja. Jeg husker jo ikke hva jeg heter en gang. Nå, men jeg tror du finner meg hvis du søker styrkemøte. Ja. Men hvis jeg ser på selve Instagram-profilen min, så heter jeg Monikas understrek styrkemote. Ja. Ja. På Facebook finner du jo meg når du søker styrkemøte, og jeg tror også du kan google styrkemøte faktisk, for jeg har en nettside som jeg tror jeg må jobbe litt med, for den føler jeg er litt uferdig. Der er det, med en gang på toppen. Ja. Ja, styrkemøte. Kult. Det er bare Google, så finner alt jeg trenger der. Og der har jeg jo, prøver jeg å dele litt sånn tips og triks i hverdagen der og da, innimellom, og hva jeg eventuelt kan bidra med, og ja, sånn, litt av hvert. Dundrer litt innhold. Og forteller litt... Jeg er jo på en måte meg selv i det også. Ja. Jeg tenker at vi snakket om det her før, det er med hattene og at jeg skal være så ekstremt profesjonell og sånn. Jeg prøver å være meg i møte med deg, for å si det sånn. That's it. Ja. Det er det som funker også. Ja, det tror jeg. Jeg tror på det. Mennesker må jo møte mennesker. Ja. Ja. Jeg har veldig tro på menneskemøter, ekte menneskemøter. Ja. Ja. Veldig gøy å bli kjent med deg. Takk for at jeg fikk komme. Veldig hyggelig å være her, August. Så kjører vi bare til en podd-sea, Tobi. Ja, det hadde vært kult. Ja. Da, kanskje vi... Neste gang så må vi finne noe vi er litt mer skikkelig uenige om, så vi virkelig kan lære litt av hverandre. Ja, men det tror jeg vi kunne ha fått til noen flere diskusjoner. Ja, vi er jo litt på helsen og alt dette greiene, så det er bra. Det er kult. Det. Ja. Det er litt morsomt å ruske opp i sånn, for vi er så forskjellige. Ja, og så mann-dame-greie også er faktisk litt interessant å snakke om, og tørre å liksom begi seg litt ut på de temaene, og kanskje høre litt, lære litt av hverandre, mann og dame. Ja, det er altså... Jeg har jo alltid skjønt liksom, at dame og mann er forskjellig. Ja. Men etter jeg begynte med podd, så forstod jeg det virkelig. Ja. Hvor dårlig mann og damer kommuniserer. Mm. På mange måter. Altså at du kan si en ting, og så tror jeg at det var det du mente. Du hører noe annet, faktisk. Ja. Og så føler du sånn, så bare, nei, ikke sånn, det er jo ikke så... Ok. Ja. Så der har jeg fått meg noen sånne der... Så nå skjønner jeg liksom hvorfor det er så lett å få konflikter, for vi misforstår hverandre. Ja, ja. Vi har et annet følelsespekter. Ja. Ja. Vi er forskjellige, vi er oppdratt forskjellige, vi har... Og jeg tror jo også de rollemønsterne, da mann og dame, har jo en innvirkning på oss. Og hvem vi er i dyreverdenen nå. Absolutt. Ja, ja, alt det her. Går langt nok bak at så er vi bare dyr. Ja. Tusen takk. Sette pris. I like måte. Veldig hyggelig å ha vært her.